Hjertelig velkommen til møte i pressens faglige utvalg. Det er onsdag 17. februar, og vi har saker som vi skal behandle. Det er 6 åpne saker, og deretter er det 4 lukkede. Jeg heter Anne Weider Aasen og er leder for utvalget, representerer TV2, oppnevnt for redaktørene. Og vi skal ta en liten presentasjonsrunde. Vær så god, Stein. Stein Bjøntegård kommer fra NRK, nyhetssjef i NRK, og representerer da redaktørene. Ellen Opphaug, jeg er nestleder i utvalget og jobber til daglig som journalist i Fredrikstad Blad, og er oppnevnt for da journalistene. Jeg er Gunnar Kagge, journalist i Aftenposten, og da oppnevnt av journalistene. Så går vi til nyheten. Ylva Lindberg, jeg jobber til daglig i Norfund og representerer allmennheten. Erik. Erik Schenken, jeg er seniorrådgiver i Næringslivets sikkerhetsorganisasjon og representerer allmennheten. Jeg heter Melissa Lesamana, arbeider blant annet for Sørlandets kunstmuseum og er representant for allmennheten. Sekretariatet. Arild Kveldstad fra PFU-sekretariatet. Ingrid Nergården Hjortveit, PFU-sekretariatet. Trude Hansen, sekretariatet. Ellen Floberg-Hagen, generalsekretær. Takk skal dere ha. Den første saken vi skal behandle er sak nummer 198-20, Shabana Rehman mot Vårt Land. Der er jeg inhabil, siden mannen min er sjefredaktør i Vårt Land. Og Lars Helle kommer inn som vara for redaktørene. Han er sjefredaktør i Aftenbladet, Stavanger Aftenblad. Og det er Ellen Opphaug som skal lede denne saken. Så da går jeg ut av møtet. Takk, Anne. Da går vi på behandling av den saken. Da kan vi starte med at sekretariatet leser opp forslaget til uttalelse. Jeg vet ikke hvem det er som har den saken. Det er jeg som har den. Da leverer jeg den. Ser alle det. Da starter jeg å lese. Klagen gjelder en nyhetsartikkel i Vårt Land om stiftelsen Født Fri og leder Shabana Rehman. Artikkelen handlet om et varsel om pengesløsing, fryktkultur og uryddige arbeidsforhold rettet mot stiftelsen. Varslerne var anonyme, tidligere engasjerte i stiftelsen. Artikkelen ble publisert på nett og papir. Klager er Shabana Rehman, som mener Vårt Lands artikkel er et ødeleggende angrep på henne personlig og Født Fri. Hun anfører brudd på Vær varsom-plakatens 4.1. Klager mener Vårt Land utelot en sentral og avgjørende faktaopplysning om at regnskapene var revisorgodkjent, i strid med Vær varsom-plakatens 3.2 om opplysningskontroll på kildebredde. Klager mener avisen ikke har utvist den særskilte kildekritiske aktsomheten bruk av anonyme kilder fordrer, jamfør Vær varsom-plakatens 3.1 og 3.2. Videre mener klager at hun jamfør Vær varsom-plakatens 4.14 burde fått muligheten til samtidig møtegåelse av en kildes utsagn om at denne ble brutt ned i stiftelsen. Klager mener også at førstesideoppslag og ingresser er konstaterende og mangler dekning i stoffet, jamfør Vær varsom-plakatens 4.4. Vårt Land avviser brudd på god presseskikk, og mener avisen hadde et bredt kildegrunnlag, både muntlig og skriftlig. Avisen fremholder at det var nødvendig å gi kildene anonymitet, siden de ellers ikke ville snakke med avisen om det de hadde opplevd. Ifølge avisen var kritikken mot stiftelsen ikke et personangrep på klager. Vårt Land påpeker at flere kilder i artikkelen hadde mye positivt å si om Født Fri. Avisen anfører også at det var kommet et formelt varsel om de samme forholdene til IMDi. Vårt Land mener redaksjonen ga klager mulighet til å besvare alle påstander av faktisk art. Avisen avviser at det var en sentral opplysning
at revisor hadde godkjent regnskapet. Og viser til at avisen skrev at regnskapet var godkjent av styret. Pressens faglige utvalg, PFU, har forståelse for at artikkelen om født fri oppleves personlig belastende for klager. Siden klager er stiftelsens frontperson og en profilert samfunnsdebattant, mener utvalget imidlertid at avisens fokus på klager ikke er i strid med kravene til saklighet og omtanke i Vær varsom-plakatens 4.1. Slik PFU ser det, kommer det tydelig frem i artikkelen at påstandene ikke rettes mot klager som person, men mot stiftelsen Født Fri. Etter utvalgets mening er et kritisk søkelys på en offentlig finansiert stiftelse berettiget og i tråd med pressens rett til å avdekke kritikkverdige forhold, jf. Vær varsom-plakatens 1.4. Etter utvalgets mening var Vårt Lands bruk av anonyme kilder akseptabelt i dette tilfellet. PFU presiserer at den presseetiske vurderingen baserer seg på opplysninger og materiale som forelå på publiseringstidspunktet. At kildene senere har stått frem i sosiale medier er således ikke relevant for PFUs vurdering. Det er heller ikke den videre utviklingen i Født Fri-saken. PFU konstaterer at det på publiseringstidspunktet var kommet et formelt varsel til Integrerings- og mangfoldsdirektoratet, IMDi, om de samme forholdene de anonyme kildene fortalte om. Utvalget mener dessuten at de anonyme kildenes ståsted var tydelig for publikum. Det dreide seg om varslere som fortalte om hvorfor de varslet. Videre merker utvalget seg at avisen også henviste til andre kilder som støttet klager. Slik utvalget ser det, sørget Vårt Land på denne måten for den kildebredde og ekstra aktsomhet Vær varsom-plakatens 3.2 pålegger mediene ved bruk av anonyme kilder. Etter utvalgets mening var ikke avisen forpliktet til å opplyse om at regnskapene var godkjent av revisor. En slik opplysning ville uansett ikke innebære en dokumentasjon på at varslernes påstander var grunnløse. Utvalget registrerer for øvrig at avisen skrev at regnskapene var godkjent av styret. Slik PFU ser det, fikk klager god anledning til å svare på kritikken mot Født Fri, og til å korrigere påstandene som fremkom i artikkelen, jf. Vær varsom-plakatens 4.14, om retten til samtidig møtegåelse. Utvalget kan ikke se at utsagnet «Tiden i stiftelsen brøt meg ned» var en faktisk etterprøvbar påstand som utløste krav om samtidig møtegåelse, men en subjektiv opplevelse som en av kildene formidlet. Utvalget mener også at titler ikke går lenger enn det er dekning for, og at artikkelen ikke bryter med Vær varsom-plakatens 4.4. Vårt Land har ikke brukt god presseskikk. Takk skal du ha, Arild. Da åpner vi for diskusjon om saken, så den som har lyst til å ta ordet kan tegne seg i chatten. Da er det Erik er førstemann ut her, så går Erik. Takk for det. Litt spennende sak, synes jeg. Når jeg startet å lese, startet med klager, så jeg at jeg synes hun hadde en del gode poeng, spesielt i forhold til dette med de mange anonyme kildene og revisors godkjenning av regnskap. Men etter hvert som jeg leste tilsvar og kommentarer, så sitter jeg med et inntrykk at her synes jeg Vårt Land har gjort en veldig god og grundig jobb. Jeg har sørget for god bredde, gitt klager god mulighet til å komme til ordet flere ganger, og jeg støtter konklusjonen til PFU, men synes som sagt Vårt Land har gjort en god jobb. Takk skal du ha, Erik. Er det andre som har lyst til å si noe i sakens anledning? Stein? Bare på mute her. Unmute. Det er jo to forhold her som er sentrale, og det er vurderingen
om opplysningen rundt regnskapet, om at det var revisorgodkjent, som klager her legger veldig stor vekt på. Og jeg mener jo at det kunne absolutt vårt land ha gjort, kommet med denne opplysningen. Spørsmålet er om det er et brudd når de ikke har gjort det. De skriver da at det er godkjent av styret, og jeg mener at sånn som artikkelen står, så er ikke det et brudd. Og så er det det andre om at denne påstanden i saken om at fra en av kildene, om at tiden i født fri har brutt henne ned, er det en sterk påstand av faktisk art, eller er det en subjektiv påstand, altså ikke rent sånn faktisk som den kanskje kan leses som, men jeg leste den ikke slik. Så jeg støtter sekretariatets vurdering av den saken, og faller ned på samme side som Erik. Jeg mener at dette ikke er et brudd. Selvfølgelig så er det i en slik stiftelse som dette, en ganske liten stiftelse med en svært markant leder, så er det litt vanskelig å skille mellom stiftelsen og Shabana Rehman som person. Så jeg skjønner jo at hun føler dette veldig rammende personlig, ikke bare mot stiftelsen. Så det er ikke en helt uproblematisk sak dette, men jeg støtter altså sekretariatet i utgangspunktet. Takk, Stein. Da er det Gunnar og deretter Ylva. Ja, jeg er nok mer på Steins linje enn Eriks her. Altså, jeg synes det er sånn, da jeg leste det, så endte jeg egentlig opp ganske nær samlet vurdering. For jeg synes det er noen utlatelser. Jeg synes jo at stiftelsen og klager burde vært konfrontert med dette og bryte ned, for det er en sterk påstand, og så argumenterer de nærmest medisinsk for at hvis du er nedbrutt, så må du kunne vise til en diagnose nærmest. Det er jo å trekke det for langt, men jeg så på disse spørsmålene vårt land har sendt til stiftelsen, og akkurat den formuleringen er ikke der. Men fortsatt, stiftelsen visste veldig godt hva de skulle svare på. Det var mange gode spørsmål på den lista. Og så synes jeg også det er en svakhet ved saken, måten de har klippet denne mailen fra regnskapsfører om at vi har teknisk sett brukt opp alt vi hadde fått fra IMDI til drift. Altså, når setningen før er at vi får snart mer penger, at disse pengene at det de har gjort er å bruke opp den terminens utbetaling. Men jeg ender altså, det er jo ikke noe vits i å ta en dissens på hvorvidt det er ikke brudd eller et tvilstilfelle, så jeg samlet vurdering, så jeg støtter innstilling. Takk, Gunnar. Da var det Ylva som var ordet. Ja, takk. Jeg synes også at det var litt vanskelig å resonere seg fram til konklusjonen, men jeg lander også på å støtte sekretariatets innstilling. Men det var to ting som jeg trengte litt tid til å tenke igjennom da, og det ene var dette med revisor godkjente regnskaper. For det er jo en vesentlig forskjell at styret godkjenner regnskaper, og det at du har en statsautorisert revisor som uten merknader går god for et regnskap. I små organisasjoner så kan man jo føre regnskapet selv, og du kan ha et styre som sitter veldig tett på administrasjonen. Så den type liksom uavhengighet og kvalitet som en sånn revisorgodkjenning uten merknader gir, den synes jeg godt at de kunne tatt med. Men har det sagt, så mener jeg ikke at det er nok til å endre konklusjonen, men jeg synes at det er viktig å påpeke det. Og så er det egentlig mer et spørsmål som går på dette med hvor grensen går for om subjektive utsagn utløser samtidig imøtegåelse, eller gjør de aldri det? Altså hvis det er et subjektivt utsagn, uansett hvor
grovt alvorlig det måtte være, utløser det da ikke samtidig imøtegåelse? Og det er mer et spørsmål fra meg som er ganske ny her, for jeg vil tenke at det som står her, det tenker jeg for så vidt er ryddig sånn som det er, men allikevel interessant å tenke litt, hvor er det grensen for subjektive utsagn går, og hva tid vil de eventuelt utløse samtidig imøtegåelse? Ja, til det siste først, det handler jo om dette med etterprøvbare opplysninger, altså opplysninger av faktisk art, som det heter, og da blir det jo en vurdering av hva som er etterprøvbart i så måte. Det er vel utgangspunktet der, så jeg vet ikke om sikkert, jeg skal ikke sitte med for å belære noen ting her, så jeg vet ikke om kanskje om Aril eller Elin eller noen andre eventuelt vil si noen ting mer om det før vi går videre på diskusjon. Eller om, ja, om vi skal ta det i et annet setting. Elin, kanskje du vil si men noe? Jeg synes Elin oppsummerte det ganske godt, men det er klart at på et eller annet tidspunkt så er det mulig at at det kan finnes subjektive påstander som går langt i retning av en faktisk beskyldning. Men i dette tilfellet så mener vi jo ikke det, og da er det jo tilsvarsretten som gjelder. Skal vi si takk. Da er det Stein, og så er det Lars deretter. Jeg kan bare si i forhold til det både Gunnar og Ylva sier, så kan jeg godt være med på samlet vurdering, for jeg mener det er temmelig nær en, altså at vi burde på en måte på et eller annet vis markere at vi er ikke helt fornøyd. Så, men jeg er ikke med på noe mer enn det, i den grad vi skal diskutere det veldig mye. Når det gjelder det Ylva sier om hva er forskjellen på brutt ned og det subjektive og det rent faktiske, hvis det hadde gått fram her at jeg ble innlagt på sykehus og alt mulig sånn på grunn av dette, så hadde det blitt mer faktisk og etterprøvbart enn en brutt ned som blir på en måte. Det kan både være rent fysisk, og det kan være å si, at du altså en følelse som kanskje ikke er så sterk som det egentlig kan oppfattes som. Da er det Lars som er neste mann. Ja, takk. Jeg har egentlig ikke så mye å tilføre. Jeg er egentlig enig med det Stein opprinnelig sa. Jeg synes egentlig det er å strekke det langt hvis vi går på samlet vurdering her. For da følger vi kanskje når jeg klager sitt resonemang at dette her med revisorgodkjenning blir hovedpoenget her, og det samme gjelder denne her spørsmålet om 4.14 eller 4.15 på brutten her. Jeg vil også bare minne om det som også får fram i uttalesen, dette her, at det er de har utfordret født fri på ganske mange punkt, og fått begrensende balanse tilbake fra de. Samtidig har e-artiklen, den første artiklen, ganske god på å hente inn folk som kan være motstemmer i denne saken, sånn at den fremstår som ganske sånn balansert. De har gjort en god jobb for å få fram folk som har et annet syn på dette enn disse varslene de som liksom danner grunnlag for saken. Så jeg synes vel jeg kan godt være med på noen flertall om samlet vurdering, men jeg mener at vi skal gå for uttalesen til sekretæren til sitt forslag. Takk til deg, Stein. Jeg har tegnet meg selv også. Jeg synes det har vært sagt mye, mye fornuftig i dette her, så langt det her. Og jeg har selv så tenkte jeg også at jeg var innstilt på å gå for forslaget sånn som det ligger. Og samtidig så hadde jeg også litt sånn følelsen på at jeg var ikke helt fornøyd med absolutt alt, nettopp knyttet til at det hadde vært veldig, jeg forstår veldig godt at klager ønsket at denne revisoropplysningen skulle være med, og jeg forstår også at, litt sånn som Gunnar nevnte innledningsvis, at man stusser litt på dette utdraget fra regnskapsførers e-post og så videre, men samtidig så får man lov til å forklare og utdype hva det er som ligger der etterpå, hvorfor den er sendt og hva som ligger til grunn for det.
Jeg oppfatter også at det er gitt veldig god anledning til imøtegåelse av det som må ses som faktiske påstander, gjennom man har fått god tid til å svare. Samtidig så forstår jeg også dette med at det oppleves veldig personlig når det er en så vidt liten stiftelse. Men i sum så tenker jeg også når jeg går gjennom uttalelsen sånn som den er bygd opp, så synes jeg den er veldig godt skrevet, den er pedagogisk og forklarer og utdyper på en måte, eller tar opp i seg da, mye av den problematikken og de delvis innvendingene som utvalget har hatt her, så jeg kunne nok også ha vært med på en samlet vurdering, men så tenker jeg at i lys av det som Lars også sier til slutt her, det er altså allerede i ingressen, eller på det helt øverste i artikkelen, så kommer man med disse opplysningene at flere tar stiftelsen og leder i forsvar, og det fremgår også veldig tydelig at det er anklager det handler om. Det jeg synes er viktig å understreke, som uttalelsen også sier, det er nettopp dette at vi må ta, altså, som det har vært sagt i mange andre større saker, PFU er ikke en sannhetskommisjon om hvem som har riktig og hvem som har feil i utgangspunktet her. Vi må forholde oss til det journalistiske på publiseringstidspunktet. Og i lys av det så er vel jeg også der at jeg lander ned på det som de første startet med her, og går for innstillingen som en ligger. Det er i hvert fall der jeg er nå. Skal vi se igjen. Da er det Elin, og så Gunnar. Ja, jeg bare lurer på, for å imøtekomme de kritiske røstene i utvalget, så kunne man startet det første avsnittet på side 2 her med litt annerledes. For eksempel å skrive etter utvalgets mening, kunne avisen opplyst om at regnskapene var godkjent av revisor, en slik opplysning ville likevel ikke innebære en dokumentasjon, og så videre. Da imøtekommer du litt av flere av dere har påpekt. Det synes jeg er et godt forslag, Elin. Jeg vet ikke hva dere andre tenker om det. Det kan vi ta opp til sist her. Gunnar? Jo, det synes jeg er et godt forslag, og da hadde jeg satt pris på at vi også tar med en setning om at å ta med større del av sitatet fra regnskapsfører for å sette det i sammenheng. For som jeg begynte med å si, jeg synes dette, altså for det første er det viktig journalistikk, men det er noen skjønnhetsfeil som jeg synes er vanskelige. Så hvis vi arbeider inn et par sånne setninger i det avsnittet, så har ikke jeg behov for noe samlet vurdering. Hvis vi da skriver etter utvalgets mening, kunne avisen tatt med at regnskapene var godkjent av revisor, en slik opplysning ville likevel ikke innebære, og så videre. Elin, er det i tråd med det du... Ja, det var det også, men så hadde Gunnar... Det var en annen tilføyelse. Så da dette... Og kan du skrive det, Gunnar? Gjengitt mer av helheten i regnskapsførers mail om at pengene var oppbrukt for å vise at det var frem til neste utbetaling. Da skriver jeg et forslag til det, og så sender jeg det til i chatten, og så legger vi det inn. Skal vi legge det inn rett etter dette, da? Ja, altså det fornuftige er vel der øverst på side 2 etter utvalgets mening. Ja, det er jo en tilsvarende opplysning, bare om et annet forhold, så det er vel at vi skal sette de tingene i sammenheng. Det høres fornuftig ut å gjøre det. Kan vi se, da var det Ylva? Det var egentlig akkurat det samme som Elin sa, så da er det dette og utkvittert. Det er flott. Skal vi se, nå ser jeg både Elin og Stein skriver her. Stein? Altså veldig kort. Jeg er veldig fornøyd med det som står nå, for å si det sånn.
Skal vi se. Skal vi da ta opp den siste tekstjusteringen til sist, når vi har fått et konkret forslag på det? Den, at vi kan sitte og file eventuelt på formuleringen selv, men da kan vi i hvert fall lande, forstår jeg. Men Lisa, du har ikke sagt noen ting enda. Ønsker du å tilføye noe eller si noe hvor du stiller deg i saken? Nei, jeg synes den var ganske komplisert. For eget vedkommende, så jeg var veldig interessert i å høre diskusjonen, for det jeg har mange års erfaring som politiker, og da er det egentlig ganske sånn der lett å følge forslag til vedtak på det ene og det andre. Nå har jeg lært i dette her forumet at sånn er det ikke. Da må du høre hele diskusjonen først, og så må en lande på en konklusjon til slutt. Så det er litt sånn der jeg merker at jeg har litt sånn engstelse for å si for mye før jeg har hørt det meste, fordi det er så mange gode innspill på en helt annen måte enn det jeg er vant til. Men da oppfatter jeg i hvert fall at utvalget er enige om å følge innstillingen fra sekretariatet som den foreligger. Er det korrekt oppfattet? Meld dere nå hvis noen andre vil lande annerledes. Da gjør det ikke det. Da konkluderer pressens faglige utvalg med at vårt land ikke har brutt god presseskikk. Da var den saken ferdig. Da skal Anne tilbake igjen, og så skal vi ha litt storleken etter hvert. Jeg vet ikke om noen har hatt kontakt med Anne, eller om hun følger. Jeg mailer Anne nå. Jeg har sendt henne melding, så hun er sikkert på veien. Melissa? Der kommer Anne. Melissa? Det du sier er egentlig at alle politikere burde gå i skole hos PFU. Egentlig. Det er ganske... Det er så utrolig merkelig prosess med å lese dokumentene i den rekkefølgen de kommer i, og hvor mange ulike konklusjoner en tar seg selv i underveis. Jeg kjenner meg veldig godt igjen. Ja, da går vi videre til neste sak. Det er sak nummer 214-20, Ernst & Young mot Nettavisen, og vi kan høre forslaget til innstilling. Ja, da leses det. Forslaget til uttalelse, mener jeg. Nettavisen publiserte i oktober 2020 en artikkel der det ble rettet kritikk mot en rapport fra Ernst & Young. Revisjonsselskapet hadde undersøkt stiftelsen Født Fris bruk av offentlige tildelte midler. I omtalen ble det spesielt pekt på en av Ernst & Youngs granskere som tidligere jobbet i politiet. I artikkelens titel heter Født Fri etterforsker tidligere kritisert for justismord. Klager er Ernst & Young Oslo. Det klages med samtykke fra omtalte etterforsker. Slik klager ser det innebærer artikkelen et karakterdrap på deres kollega. Klager mener kollegaen ble hengt ut for en prosessfeil begått av politiet og påtalemyndighetene for 20 år siden. En feil som politiet aktivt benyttet til å utvikle sine etterforskere i ettertid. Klager påpeker at deres kollega var en del av arbeidsgruppen som utviklet den avhørsmetodikken som norsk politi i dag benytter, noe som ikke kommer frem i artikkelen. Etter klagers mening er Nettavisens vinkling irrelevant og omtalen tendensiøs i det den gir et uriktig inntrykk. Det innvendes også at Nettavisen ikke ga tilstrekkelig mulighet for samtidig imøtegåelse. Det ble aldri opplyst at artikkelen skulle omtale en navngitt Ernst & Young-ansatt og en 20 år gammel politisak. Nettavisen avviser brudd på god presseskikk. Avisen kan ikke se at klager har påvist noen faktiske feil, men opplyser at den ikke var kjent med at den tidligere politietterforskeren deltok i arbeidet med å forbedre politiets avhørsmetoder. Slik Nettavisen ser det, er omtalen relevant og saklig. Nettavisen mener de ansvarlige for Ernst & Young-rapporten må stå ansvarlig for sitt arbeid i offentligheten. Etter avisens mening er det også gitt mulighet både for samtidig imøtegåelse og for å rette påståtte feil. Nettavisen opplever at de omtalte har vært avvisende og ikke ønsket å medvirke.
Pressens faglige utvalg konstaterer at Nettavisen tok kontakt med de omtalte før publisering, og orienterte om at det ville publiseres kritikk mot Ernst & Young-rapporten. Klager må akseptere at pressen retter et kritisk søkelys på arbeidet som ligger til grunn for en offentlig rapport, men utvalget mener det er grunn til å stille spørsmål ved måten Nettavisen har gjort dette på. PFU kan ikke se at Nettavisen har godtgjort at omtalte Ernst & Young-gransker på en tydelig måte ble forelagt at saken også ville omtale ham og den tidligere politisaken. Slik utvalget ser det, er vinklingen på ham og koblingen til det tidligere justismordet så rammende at avisen skulle gjort mer for å forsikre seg om at han forstod hva slags kritikk som ville komme, jamfør 414 i Vær-varsom-plakaten om samtidig møtegåelse. Videre mener utvalget at i fremstillingen er noe utydelig hvorfor den eldre saken er relevant å trekke inn, og utvalget minner på generelt grunnlag om at mediene skal vektlegge både saklighet og omtanke i innhold og presentasjon, jamfør Vær-varsom-plakatens 4.1. Ut fra det som er forelagt PFU, er det imidlertid mer problematisk at Nettavisen tilsynelatende ikke har gjort nok for å sikre en mest mulig korrekt fremstilling, jamfør Vær-varsom-plakatens 3.2. PFU merker seg at Nettavisen også innrømmer at den ikke kjente til at Ernst & Young-granskeren bidro til å utvikle politiets avhørsmetoder. Slik utvalget ser det, var det noe som burde kommet frem. Det kunne utvidet perspektivet på den tidligere saken og omtaltes kompetanse. Som utvalget har påpekt tidligere, er kontakt med angrepet part ikke bare viktig for å sikre at vedkommende får ta samtidig til motmelde, jamfør Vær-varsom-plakatens 4.14. Kontakt er også relevant for å kontrollere opplysninger før publisering, jamfør Vær-varsom-plakatens 3.2. Journalistikk handler om utvelgelse, og mediene kan aldri fortelle alt. Det er imidlertid sentralt at mediene ikke bare omtaler opplysninger som underbygger egenvinkling, men også det som kan tale mot. Selv om enkeltdeler ikke nødvendigvis er feil, vil noen ganger utelatelser og fravær av informasjon likevel kunne bidra til ubalanse og et uriktig helhetsinntrykk. Etter utvalgets mening har det skjedd her. For øvrig merker PFU seg at klager henviste Nettavisen til annen omtalt part for korrekt informasjon, og at han påpekte feil og mangler i et oppfølgende innlegg i Nettavisen. I innlegget ble det lenket til den tidligere artikkelen, og innlegget bidro slik med å balansere og korrigere bildet som var tegnet gjennom Nettavisens egen publisering. Det veier likevel ikke opp for manglene i Nettavisens egen journalistikk. Nettavisen har brutt god presseskikk på punktene 3.2 og 4.14 i Vær-varsom-plakaten. Takk skal du ha, Trude. Da åpner vi for diskusjon om denne saken. Hvem vil begynne? Ellen? Vil. Jeg kan godt starte, jeg. Vi skal jo i gang her. Ja, det er en sak innenfor samme kompleks dette. Det har vært bedrevet mye journalistikk fra saken fortløpende over tid, og nok en gang så skal vi forholde oss til det som ligger i den påklaga artikkelen på publiseringstidspunktet. Jeg synes det er kjempeviktig å understreke i sånne saker som går over såpass mye tid, som omfatter mange. Først synes jeg det er viktig å si noe om dette som gjelder at klager da, på vegne av den omtalte medarbeideren mener at dette er en privat person. Det synes jeg er viktig å understreke, at det ikke er, for det første, de omtalte feilene handler om en tid da vedkommende var ansatt av politiet, altså en sterk maktposisjon der, gjennom den maktutøvelsen politiet jo har rådighet over. Og i tillegg nå, når man har en sentral rolle på et oppdrag fra det offentlige, en sånn type sak, så mener jeg det er helt legitimt å kunne omtale dette. Det synes jeg er viktig å påpeke. Jeg mener også, i tråd med uttalelsen, at disse opplysningene om den gamle saken og den konkrete kritikken er opplysninger og anklager som utløser retten til samtidig møtegåelse. Og ser jo at tilsvarsrunden her at det ble tatt kontakt, men de konkrete, så langt jeg har i hvert fall sett av materialet, så ble ikke de konkrete opplysningene forelagt. Vedkommende avviste egentlig å svare konkret, henviste videre til firma,
og så ble ikke det konkrete forelagt. Og det har vi jo vært inne på i ganske mange saker tidligere, at det gjelder hver enkelt opplysning overfor den som er utsatt for de anklagene. Og det er vel her på en måte problematikken oppstår i første omgang, tenker jeg. Det leder vel da nettopp over til dette med kildebredde, som igjen da fører til noen utelatelser, som også uttalelsen bygger opp til. Så i hovedsak så er jeg enig i det som ligger opp. Det jeg gjerne kunne tenke meg å se litt mer på, det er dette avsnittet om 4.1, hvor det står videre, mener utvalget at fremstillingen er noe tydelig og så videre. Og for meg så er det helt tydelig når jeg leser denne saken, hvorfor dette trekkes frem. Og det er fordi det er fremmet sterk kritikk med påstander om hvordan metodikken i denne nye granskningen er gjennomført. Og så har man da kilder som mener at metodikken her er kritikkverdig på samme måte som det var for 20 år siden. Så for meg så fremstår det helt tydelig. Og det kunne jeg godt tenke meg å høre litt mer om. Men det endrer for så vidt ikke innover, men jeg kunne tenke meg å se på formulering. Takk. Ja, for det er jo ikke konkludert med noe kritikk eller noe brudd på 4.1 her da. Det er bare henvist til i teksten. Vi kan ta en liten diskusjon om det etterpå. Jeg tenker jo egentlig at ofte så liker jeg at vi tar noe innledende først, og så går punktvis fram, men 3.2 og 4.14 henger jo ganske tett sammen her da, sånn at med mindre det utkrystalliserer seg sånne klare problemstillinger, så tar vi overordnet runde, og ja, dere kan få si det dere vil innledningsvis da. Gunnar? Ja, i utgangspunktet synes jeg det er veldig bra at redaksjoner bruker ressurser på å gå gjennom den typen granskinger, for det har grepet om seg og er en måte å sette et slags sånn godkjentstempel på forskjellige typer aktivitet som ikke er etterprøvbar på samme måte som en rettssak, men det er gjerne jurister og advokater og revisorer som får en veldig stor, de får en veldig stor autoritet, og det er viktig å gå gjennom hva det er de egentlig, hvordan de opptrer, for de er jo gjerne betalt til en av partene og trenger ikke nødvendigvis å få mye mer vekt og autoritet enn det partenes egne uttalelser gir, men så her er det også, journalisten har ikke gjort et godt nok jobb, og det er litt påstand mot påstand, men det er når altså da denne kilden i referatet eller i tilsvarende så fremgår det at den tidligere politimannen sa at det er vel ikke meg det er rettet mot personlig, og ber nettavisen ta kontakt med arbeidsgiver. Og det viser jo at han ble ikke ordentlig konfrontert med hva det var, hva det var saken gjaldt. Så hvis, og da henger igjen 3.2 og 4.14 sammen, hadde journalisten redegjort ordentlig for hva det var han jobbet med, så ville han både fått et tilsvar, og han ville ha fått tilleggsopplysninger som kunne satt saken i et annet lys. Så for meg er det en veldig bra konklusjon med brudd på 3.2 og 4.14. Ylva? Ja, jeg støtter også den innstillingen som kommer her. Det er jo et viktig tema som blir tatt opp her av Nettavisen. Men samtidig, de to tingene som jeg så på som særlig viktige her, det ene var, som flere har vært inne på, altså det er ikke tilstrekkelig å gi en slags generell samtidig møtegåelse, eller en samtidig møtegåelse bare på deler av omtalen. Og her virker det jo da, som ut fra den informasjonen som foreligger, at de ikke har presentert vedkommende med det som var kjernen i artiklen. Så det mener jeg er problematisk. For samtidig i møtegåelse, det blir ikke ivaretatt hvis man bare presenterer deler av omtalen. Og det henger også da sammen med det som altså, kanskje burde vært et utvidet faktagrunnlag i artiklen. Og når avisen da kommer tilbake igjen og sier at altså, de var ikke kjent med de var ikke kjent med informasjonen om denne politimannens eller etterforskerens rolle i det videre arbeidet.
det burde de nok ha vært kjent med, og det ville de nok ha blitt kjent med hvis de hadde gjort en ordentlig jobb med samtidig møtegåelse. Så jeg synes at dette er en ryddig innstilling som jeg støtter. Stein? Ja. Kjernepunktet her er 3-2, og jeg mener det er det som er det mest opplagte bruddet for meg, at man ikke har opplyst om ja, de korrekte omstendighetene rundt denne nye avhørsmetodene, eller arbeidet med de nye avhørsmetodene og den gamle saken som da Nettavisen skriver om her. Jeg er i likhet med, var det Ellen som snakket om 4-1 her, relevansen av den gamle saken, det avsnittet i uttalelsen om det, synes jeg er litt, jeg er ikke helt 100% fornøyd med det, fordi den kunne vært relevant, denne saken, hvis den hadde vært utfyllende. Så jeg mener at den kanskje bør endres litt, helt hvordan må jeg tenke litt mer på. Når det gjelder 414, så er her er det jo påstand mot påstand. Problemet er jo at det henger så tett sammen at man burde vært, at journalisten burde ligget enda mer på for å få fram sitt poeng, nemlig at dette dreier seg bare om deg, liksom, eller veldig mye om deg, og at det er den og den saken, og da må man kanskje ikke bare nøye seg med en muntlig samtale, men sende det skriftlig, og gjøre det helt på det rene at her er saken, liksom. Det er dette vi skriver om. Så jeg støtter vel også det som andre har sagt her, og i uttalelsen, at det også er brudd på 414. Og så merker jeg meg at det fortsatt ikke er lenke til Rakles leserinnlegg i artikkelen, selv om det nå har stått ganske lenge. Så det er liksom, det er flere ting her. Selv om det er bra at de slapp til hans tilsvar, så er det fortsatt ikke lenka til den, altså. Erik? Ja, for å starte med innstillingen, så er jeg også enig i den. Når man snakker om relevans her, så klarer ikke jeg å se at det er noen relevans i det helt opp. Det eneste jeg kan tenke meg er at grunnen til at man har tratt frem dette, det er for å diskreditere etterforskeren på et eller annet vis, og det synes jeg er et overtramp, rett og slett. Så jeg ser ingen relevans i det helt opp, så jeg støtter innstillingen og synes den er godt formulert. Ellen, du sier at du har et forslag til tekst på dette punktet med 4-1. Ja, det var jo å diskutere det nettopp. Nå har jo Erik da sagt noe helt annet. Han mener det ikke er relevant å ta opp en sak. Altså, for meg så blir det da når jeg leser, hvis det ikke skal være relevant å ta opp den saken, da sier vi jo samtidig at denne saken skulle aldri ha vært lagd. Det er jo det vi da sier, og det blir for meg litt problematisk. Fordi det er det som er hele inngangen, hele vinklingen, det er det som er det på en måte gjennomgående. Det er at man har sett at det har vært en problematikk tidligere, og så sier man at det er en problematikk nå, og så trekker man paralleller mellom det, og så da mangler man disse opplysningene som på en måte balanserer inntrykket. Men alternativt så kunne det jo ha, men det fordrer jo igjen da om folk mener at de har oppfattet at det er tydelig eller utydelig, men for meg så kunne det være et alternativ der hvor det står at det i fremstillingen er noe utydelig hvorfor den eldre saken er relevant. Noe sånn som at utvalget merker seg at den tidligere saken ligger 20 år tilbake i tid, og gitt kritikken som fremmes i forbindelse med den nye granskningen, finner PFU likevel omtalen saklig, altså et eller annet i tråd med 4-1. Noe i den retning kunne vært for meg et alternativ. Jeg vet ikke hva andre synes. Ja, vi har nå hørt ut størstedelen av utvalget. Jeg vet ikke om du har noe du vil si generelt, Melissa? Ja, det var ikke sant, disse to sakerne i sammenhengen. Jeg var usikker på om jeg skulle si noe i utgangspunktet på den ene, og kanskje da heller ikke på den andre. Men jeg vil si det at for meg så synes jeg av hele sakskartet så fremstod denne her som mest grundig. Mest sånn oppbyggende med hensyn til semantikken i den uttalelsen. Så jeg støtter den egentlig sånn som man foreligger.
Jeg tror etter å ha hørt utvalget at alle er enige i konklusjonen med brudd på 3.2 og 4.14, og det er jeg også selv. Jeg synes det har vært sagt veldig mange fornuftige ting, og jeg følger sekretariatet i argumentasjonen for disse bruddene. Når det gjelder det avsnittet som går på 4.1, så er jeg egentlig enig med Ellen at jeg synes heller ikke det er så veldig utydelig hvorfor dette dras inn nå. Og jeg mener også at det er presseetisk innenfor å omtale det forholdet som ligger 20 år tilbake i tid. Så jeg hadde før Erik tok ordet, så hadde jeg egentlig tenkt at kanskje vi kunne bare droppe hele det avsnittet. Med mindre det er veldig viktig for oss å svare opp akkurat punkt 4.1 da. Men det oppfatter jeg vel egentlig ikke når dere hjelper meg da fra sekretariatet, om det er en veldig stor del av klagen som går på 4.1, men jeg tenker det vesentlige her for vår del er jo 3.2 og 4.14. Så med mindre du tenker, Erik, at det er veldig vesentlig å ha med at vi stiller spørsmål ved relevansen av den saken, for det er jo som Ellen sier, hvis vi mener at den var så irrelevant at den ikke kunne omtales, så kunne på en måte ikke hele saken vært omtalt. Og der følger ikke jeg en sånn type argumentasjon. Da. Jeg synes at Gunnar sa noe veldig fornuftig og bra om at det er fint at pressen setter fokus også på såkalte granskere og deres rolle. Og eventuelle fallgruver de kan gå i. Og det er jo det man har prøvd å gjøre her, men så har man på en måte hoppet over 20 år i tid og sagt noe som var riktig for langt tilbake i tid siden, men hvor man ikke får det hele bildet da, fordi at han har jo nettopp erkjent sine feil og vært med på å endre avhørsmetoden i politiet, og det er et ganske stort og omfattende også kjent arbeid da for offentligheten. Så der mangler det jo på en måte ganske mye i historiefortellingen. Så jeg tenker at vi kan diskutere om vi bør ha med noe rundt det avsnittet, og nå ser jeg at Trude har kommet med et forslag til redigert avsnitt. Der står det: videre er utvalget enig i at henvisningen til den eldre saken da, må det være, kan være relevant å trekke inn, men utvalget forstår samtidig at klager reagerer på vinklingen når omtalte gransker ikke har fått mulighet til å uttale seg. Utvalget vil likevel på generelt grunnlag minne om at mediene skal vektlegge både saklighet og omtale i innhold, omtanke med det i innhold og presentasjon. Er det en tekst som vi kan forenes om? Bra. Det er fint, Trude. Da foreslår vi tar det inn. Og så har jeg bare en liten ting til tekst i neste avsnitt. Fordi at der står det: ut fra det som er forelagt PFU, er det imidlertid mer problematisk at Nettavisen tilsynelatende ikke har gjort nok for å sikre en mest mulig korrekt fremstilling. Vi må vel kanskje ta vekk tilsynelatende da. For det er vel at Nettavisen etter utvalgets syn da, ikke har gjort nok for å sikre. I og med at vi feller på dette, så mener vi vel at det ikke bare er tilsynelatende. Ylva? Ja, Annik, jeg hadde bare en kort kommentar til det som var utkast nå. Altså, jeg tenker vel at det mest relevante er ikke at utvalget forstår at klager reagerer på vinklingen når omtalte gransker ikke fått mulighet til å uttale seg, men det er vel egentlig mer at Nettavisen her ikke setter ting inn i sin sammenheng. De refererer til den eldre saken, og jeg mener at det kan være relevant, men problemet oppstår jo når de da utelater og sier hva som skjedde i ettertid, altså hvor denne granskeren da har vært med i å utarbeide disse nye avhørsmetodene. Så det er ikke så mye at han ikke har fått uttale seg, men det er mer at de ikke har fått med seg hele sammenhengen. Så jeg ville helst tatt med det i stedet for at det her var mangelen på at klager fikk uttale seg. Skjønner du hva jeg mente nå? Ja, det kommer jo egentlig til i neste avsnitt. Ja. Gjør vi ikke det, Trude? Det er jo hele fremstillingen han reagerer på. Ja, det er hele jeg tenkte om det, vi kanskje må flytte litt opp ned på ting. At vi må flytte det lenger ned eventuelt. Men vi kan se på det igjen med pause, så tar vi den endelige. Er det en... Jeg synes det er en god løsning. Du har jo tatt et signal fra utvalget på dette punktet, og så er jeg sikker på at vi finner en tekst vi kan enes om. Uansett så er konklusjonen at Nettavisen har brutt god presseskikk på punktene 3.2 og 4.14 i Vær varsom-plakaten. Og da tenker jeg at vi kan ta neste sak, som er sak 219-20, Erik Rudi mot TV 2.
Der er jeg per definisjon inhabil, fordi det er alle journalister og redaktørrepresentanter som jobber i et medium som blir innklaget. Så da er det Ellen som skal lede denne saken, og Lars Helle kommer igjen inn som vara, og jeg forlater møtet. Takk skal du ha med. Da var Lars inne igjen der, ser jeg. Skal vi se. Da går vi til behandling av 219-20, Erik Rudi mot TV 2. Så da kan jo sekretariatet lese utkast til forslag. Ellen, Ingrid skal gå med. Skal vi se, Erik er ute. Ja, der har hun ikke kommet inn der. Ja. Der er Ingrid i rødt plass. Ja. Hei. Da leser jeg forslag til uttalelse. Klagen gjelder en nyhetsartikkel på tv2.no med titlen «Har dom på samvær, men får likevel ikke se sin sønn». I artikkelen sto det at faren, kalt Petter, har en dom fra våren 2019 på at han kan ha samvær med sønnen 5 dager annenhver uke, men at han fremdeles ikke har fått se sin sønn. Artikkelen var illustrert med anonymiserte bilder av faren og sladdede bilder på farens mobiltelefon av far og sønn sammen. Klager er psykologspesialist som klager med samtykke fra moren til barnet. Klager anfører en rekke brudd på Vær varsom-plakaten. Han mener blant annet at TV 2 i publiseringen ikke har tatt hensyn til konsekvensene for barnet, jamfør Vær varsom-plakatens 4-8. Videre at journalisten ikke har satt seg godt nok inn i lovverket han refererer til, og at fremstillingen er egnet til spredning av feilinformasjon. Klager mener at han ikke var klar over at han ble brukt som kilde i artikkelen, jamfør Vær varsom-plakatens 3-3 om premissene i intervjusituasjonen. TV 2 avviser brudd på god presseskikk. TV 2 mener konsekvensene for barnet er grundig vurdert, og at artikkelen ble publisert i en fullt ut anonymisert form. TV 2 anfører at de har en rekke relevante kilder, og at det foreligger en omfattende dokumentasjon i saken, blant annet fra rettssystemet. Redaksjonen anfører at moren har fått mulighet til samtidig møtegåelse, men at hun ikke har villet medvirke i saken. Det er etter TV 2s mening heller ikke dokumentert faktafeil. TV 2 mener at premissene for bruk av klager som kilde var klare, og viser til at klager også ble bedt om å sende sine synspunkter på e-post. Pressens faglige utvalg vil understreke den særskilte aktsomheten omtale av barn krever, jamfør Vær varsom-plakatens 4-8. I familietvister skal barns identitet som hovedregel ikke røpes. PFU konstaterer at TV 2 har anonymisert faren og de øvrige opplysninger i artikkelen, og således ikke bidratt til identifisering av barnet og den ekstra belastningen dette ville medført. Utvalget kan heller ikke se at redaksjonen har brakt opplysninger på et detaljnivå som er i strid med den tilbakeholdenheten presseetikken krever. Slik utvalget ser det, er også bildebruken innenfor det akseptable. Utvalget vil likevel minne om at selv anonymiserte bilder kan oppleves belastende for de som er berørt av forholdene som omtales. PFU mener TV 2 har satt søkelys på forhold som har offentlig interesse, i tråd med Vær varsom-plakatens 1-2 og 1-4. Slik utvalget ser det, kan redaksjonen vise til et bredt og relevant kildegrunnlag, jamfør kravene til opplysningskontroll i Vær varsom-plakatens 3-2. Barnets far er en hovedkilde i artikkelen, men hans ståsted er tydelig for publikum, jamfør Vær varsom-plakatens 2-3. PFU registrerer at redaksjonen før publisering tok kontakt med barnets mor og hennes advokat, men at disse ikke ønsket å kommentere saken. Da klager tok kontakt, var det etter utvalgets mening naturlig for redaksjonen å oppfatte ham som en talsperson for mor, og følgelig som en kilde. Ord står mot ord om hva som ble sagt i telefonsamtalen mellom klager og journalisten.
men utvalget kan ikke se at redaksjonens bruk av sitatene fra e-posten er i strid med kravene i Vær varsom-plakatens 3.3 om å gjøre premissene klare i kontakten med kilder. TV 2 har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha, Arild. Da kan vi gå i gang med diskusjonen på den. Hvem har lyst til å starte på denne saken? Stein? Ja, jeg kan godt starte. Altså, barnevernssaker er i utgangspunktet der, da er alle varsellamper på. Det er fryktelig vanskelig i alle sånne saker, både barnevern og barnefordeling. I denne saken så mener jeg at full anonymisering gjør at TV 2 unngår brudd på barneparagrafen, og at den mest aktuelle paragrafen her er 3.3 om premisser. Om klager var klar over at han skulle bli sitert i artiklen, eller burde være klar over det. Eller om, altså, om han mente jo selv at han egentlig bare var ute etter å få TV 2 til å droppe og lage sak. Men jeg mener jo det var riktig av TV 2 å lage sak, og jeg mener at ut fra den begrunnelsen som sekretariatet har kommet med i forslaget her, så støtter jeg det at det burde han ha vært klar over, og at dette ikke er et brudd på 3.3. Så jeg mener jo at uttalelsen er bra. Takk. Takk, Stein. Da har Ingrid tegnet seg. Ja. Jeg synes jo at uttalelsen er veldig grundig og god. Det er litt sånn som Stein sier, at alle, man får litt sånn høye skuldre når det er en sak som omhandler barn. Men jeg tenker at det er en sak som har offentlig interesse. Den peker på et problem i samfunnet som er viktig å få fokus på. Og jeg synes det fremgår godt at det er fars vinkel på en del ting, at det er ifølge faren, sier faren, og så gjennom teksten. Jeg synes også anonymiseringen gjør at man på en måte unngår å havne i en grøft. Så jeg synes det er en god og grundig uttalelse og enig i konklusjonen. Takk, Ingrid. Da er det Gunnar som er neste mann. Ja, Stein sa egentlig det viktigste, og det blir jo sånn påstand mot påstand igjen om hva man kunne forstå. Det er lett å si ettertid at TV 2 kunne tatt en ekstra telefon til klager for å klargjøre premissen og vite at dette var noe han kunne stå for offentlig, men jeg kan ikke si at det endrer på konklusjonen at TV 2 kom greit ut av det. Takk, Gunnar. Da har Ylva også tegnet seg. Ja, egentlig veldig på samme linje som det som Gunnar sa. Altså, fordi mitt spørsmål i dette her var, sant, i hvor stor grad kan klager her forventes å ha forstått at dette var den responsen som først kom på telefon og så på mail, at det var noe som ville bli brukt. Og jeg kan vel se dette liksom ikke fra mediets eller journalistens side, men fra den som sitter på andre siden av bordet. Og man får litt sånn høy puls når man snakker med journalister av og til. Det er ikke alltid helt lett å forstå hvordan ting skal brukes hvis man ikke er rutinert. Så jeg synes nok kanskje at man kunne ha påpekt at en runde til for å forsikre seg om at premissene var klare, at det kunne vært greit, men det er på ingen måte noe som vil endre på denne uttalelsen, bare så hadde jeg sagt. Men jeg satt med en litt sånn følelse. Jeg forstår at vedkommende ikke helt forstod hvordan dette ville bli brukt. Men det var ingenting i substansen der som gjør at dette var alvorlig. Og så litt mer sånn generelt så tenker jeg jo at viktige ting her var anonymisering, det var bredde i kildebruk, og det var også mulighet til samtidig imøtegåelse. Så sånn sett så har dette blitt gjort på en veldig ryddig måte på et viktig tema.
Takk skal du ha, Ylva. Da er det ikke noen flere her som har tegnet seg så langt. Jeg kan jo si litt selv også. Jeg håper å si overordnet her. Så det er jo mange punkter som er klaget inn. Jeg synes sekretæret at det her forholder seg godt til kjernen i det som er saken. I likhet med Ylva så ser vi altså at de ikke da omtalte, men dog innklagde punktene er oppfylt, sånn som jeg kan se det med både kildebrev. Jeg synes også det er et viktig tema, dette med barnefordelingssak som Stein også var inne på. Det angår veldig mange, og det er et vanskelig område. Så jeg synes det er bra at TV 2 går inn også i denne typen saker, og det fordrer jo da selvsagt at man gjør det på en grundig og ordentlig omtenksom måte. Og omtanken i denne sammenhengen går jo da på 4-8 og konsekvensene for barna. Jeg synes at TV 2 har håndtert dette på en god måte gjennom anonymiseringer og hvordan dette er gjort. Det støtter veldig det Stein sa innledningsvis der. Og så har det da denne utfordringen med 3-3, og at, som det står i uttalesen, da, at ord står mot ord om hva som ble sagt. Og jeg er vel også der at jeg tenker at dette var det nærliggende å anta og oppfatte klager som kontaktperson og som den som skulle nettopp ha kontakten på vegne av mor, og at TV 2 var i god tro, for det er også nettopp en del av dette bildet vi skal vurdere om, er man i god tro på det man gjør, og det mener jeg at TV 2 hadde grunn til å oppfatte her, da. Sånn at jeg nok også er der at man er innenfor på 3-3 her. Skal vi se. Ser du har tegnet deg, Melissa? Ja, jeg vil bare slutte med til det Ylva sa egentlig, med hvorvidt en er rutinert eller ei i disse spørsmålene, men samtidig så noen ganger så lurer hun jo på om det kan bli nok i utgangspunktet, at ikke det er nok runder uansett, samme hvor mye en eller hvor urutinert man er, for det vil alltid være noe man kommer på i ettertid som man gjerne skulle ha sagt annerledes eller gjort annerledes, og det synes jeg denne her uttalsen også tar opp i seg. Ja, for å ha sagt det, håper jeg, når jeg nevnte god tro i sted, så er det jo dette med altså det er jo medier som skal klargjøre premissene her, men utifra den tilbakemeldingen da, som de fikk, så mener jeg at det måtte de kunne anta, at det var ment som det skulle være. Aril spør om vi kan ta endringer senere her, det kan vi. Lars, da har du tegnet deg. Ja, kjapt innpå. Jeg slutter meg til det meste som er sagt, men det her handler jo ikke først og fremst om at han er urutinert. Det handler om en representant for en profesjon som synes det er ubehagelig at mediene går inn i noe de han mener de ikke bør gå inn i. Han ønsker jo, og det sier han jo også, ikke at dette skal bli omtalt. Og det vet jo TV 2 også, og nettopp derfor er det så bra at de har løst denne saken så grundig som de har gjort. Og så hadde det sånn gitt tid selvfølgelig vært greit å ta en ekstra telefon her og der, men igjen, dette er jo bare en klassiker om litt sånn profesjonskamp også, som ligger under, og ikke så mye om rutine eller ikke rutine når det gjelder medier. Da har jeg lyst på å unmute selv også. Da er det ingen flere som har tegnet seg. Skal vi da tolke det dit hen at det som skal sies er sagt, og at utvalget da enstemmig støtter innspillingen? Så da kan vi konkludere med også i denne saken at TV 2 ikke har brutt god presseskikk. Da skal vi vel etter programmet ha en pause. Skal vi se, var det 10 minutters pause vi skulle ha nå? Men nå skulle vi vel ta endringen i den første saken? Ja, endringen. Ja, før første. Aril, da kan du komme opp med forslaget som du hadde lagt inn der. Kan du dele det? Ja, det gjør jeg nå. Da har jeg lagt til på grunnlag av Gunnars setning, og det som ble sagt, skal vi se.
Ser du nå? Da leser jeg fra etter utvalgets mening, var der vi skulle ha endringene. Etter utvalgets mening kunne avisen opplyst om at regnskapene var godkjent av revisor. En slik opplysning ville likevel ikke innebære en dokumentasjon på at varslernes påstander var grunnløse. Avisen kunne også sitert mer av helheten i regnskapsførers e-post. Da ville det fremgått at ikke hele årets bevilgning fra IMDi var brukt opp. Utvalget registrerer for øvrig at avisen skrev at regnskapene var godkjent av styret. Ja, takk skal du, Aril. Er det noen som har innsigelser eller innvendinger, jeg håper å si, noen innspill til det? Kanskje deg, Gunnar, som var mest på, tydelig på ønskene om endringer? Ja, i og med at ønskene mine er oppfylt, så har ikke jeg noe tilføye der. Det så veldig sånn ut. Men da er vi der at den teksten er i orden på den saken, så er den avsluttet. Da kan vi ta Trude. Du kan ta opp de endringene du skulle komme med. Men da skal vel Anne med? Jeg skal, ja, du må endre. Ja, men vi så, ja. Så det bør vi ta etter pausen. For ok, bare så den kom opp. Skal vi se? Ja, for hun skriver i chatten her, skjønner du. Jeg kan også ta opp endringene, holdt opp å si, og så kan, kommer Anne inn. Så blir vi ferdige med alle de tingene, eller? Men da er Anne klar. Jeg får det under, men jeg vet ikke om Anne... Ja, men Anne ser ikke ut som har kommet inn, så da tar vi 10 minutter, tar vi 10 minutter pause nå, og så tar vi det når Anne kommer inn igjen. Da er klokka 10 over, så da starter vi igjen klokka 10:30. Beklager det, jeg hadde lokket det dokumentet jeg hadde med kjøreplan her, så derfor det ble litt rot, så det beklager vi. Men 10:30 så er vi tilbake.
møte, og vi tar først opp uttalelsen som går på saken EU mot Nettavisen. Vær så god, Trude. Ja, der var det dette 4.1-avsnittet som var omskrevet, og med omskrivingen med innspill fra Ulva til syst sitt der, så prøvde jeg å redigere det, så det avsnittet har jeg flyttet ned her, så jeg lurer på om jeg bare bør lese det litt, og så det har jo ikke gjort noen endringer de to første avsnittene, men overgangen da fra andre til tredje avsnitt måtte endres fordi 4.1-avsnittet stod imellom der. Så der har man bare skrevet ut fra det som er forelagt PFU, finner utvalget det videre problematisk at Nettavisen ikke har gjort nok for å sikre en mest mulig korrekt fremstilling gjennomfor Værvarselplakatens 3.2. Og så går det videre om 3.2 her. Og så har jeg puttet det inn før neste siste avsnitt. Sånn at jeg kan lese de tre siste avsnittene. Journalistikk handler om utvelgelse, og mediene kan aldri fortelle alt. Det er imidlertid sentralt at mediene ikke bare omtaler opplysninger som underbygger egen vinkling, men også det som kan tale imot. Selv om enkeltdeler ikke nødvendigvis er feil, vil noen ganger utelatelser og fravær av informasjon likevel kunne bidra til ubalanse og et uriktig helhetsinntrykk. Etter utvalgets mening har det skjedd her. PFU forstår at klager reagerer på manglene i fremstillingen, men mener likevel at henvisningen til den eldre saken ikke var usaklig og irrelevant. Utvalget vil likevel på generelt grunnlag minne om at mediene skal vektlegge både saklighet og omtanke i innhold og presentasjon, jamfør med Varsomplakatens 4.1. For øvrig merker PFU seg at klager henviste Nettavisen til annen omtalt part for korrekt informasjon, og at han påpekte feil og mangler et oppfølgende innlegg i Nettavisen. I innlegget ble det lenket til den tidligere artiklen, og innlegget bidro slik med å balansere og korrigere bildet som var tegnet gjennom Nettavisens egen publisering. Det veier likevel ikke opp for manglene i Nettavisens egen journalistikk. Nettavisen har brukt god presseskikk på punktene 3, 2 og 4, 14. Ja, er det noen som har noen innvendinger mot den teksten? Det er tommel opp fra Ylva. Jeg tolker stillheten til at vi kan slutte oss til dette. Takk skal du ha, Trude. Da går vi til den neste saken vi skal behandle, og det er sak 160-20, Bjørn Brodal ved advokat mot kapital. Og det er deg som skal lese den også, Trude. Ja, se her. Ja. Kapital publiserte i mars 2020 en artikkel med titlene «Finansakrobat anmeldes av fortvilte småsparere. Pensionister angrer bittert på den dagen de åpnet døren for denne mannen». Artikkelen omhandlet daglig leder i Trygg Finans AS og hvordan flere kunder føler seg lurt etter å ha investert i ulike spareprodukter. Klager er omtalt daglig leder i Trygg Finans via advokat. Slik klager ser det, har Kapital omtalt han på en særdeles uriktig, ensidig, ubalansert og spekulativ måte. Klager anfører at det er publisert en rekke feilaktige påstander som han også skulle fått imøtegått. Han mener seg beskyldt for å villede kunder og for å opptre som investeringsrådgiver uten konsesjon. Han opplyser at han ble kontaktet da han var på ferie i Marokko og reagerer på at Kapital ikke kunne vente ut uka til han kom hjem og fikk tilgang på egen PC og dokumentasjon. Videre reagerer han på bildebruken og identifiseringen, særlig i tilknytning til påstått anmeldelse. Dessuten mener han seg feilsitert og anfører at det er uklart hva som er fakta og hva som er kommentarer i det publiserte. Kapital mener å ha et bredt kildegrunnlag og dekning for det publiserte. Det vises til opplysninger i Brønnøysundregisteret fra Finanstilsynet, klagers egne uttalelser og markedsføring. Kapital opplyser også å ha vært i kontakt med en lang rekke av klagers kunder og at deres historier er sjekket mot ulike dokumenter. Slik Kapital ser det, har klager fått god mulighet for samtidig imøtegåelse, men vært lite samarbeidsvillig. Etter Kapitals mening var ferie ikke god nok grunn til ytterligere utsettelser, all den tid klager var frisk og hadde tilgang på internett og telefon. Kapital mener også klager er gjengitt etterrettelig, og at bildebruken er relevant. Klager er en aktør som aksepterer omtale og kritisk søkelys. Pressens faglige utvalg forstår at det kritiske søkelyset Kapital har rettet mot klager oppleves krevende. Samtidig minner utvalget om at det er en del av pressens samfunnsrolle å drive kritisk journalistikk, jamfør første del av Værvarsomplakaten. Forutsetningen er imidlertid at øvrige deler av Værvarsomplakaten også blir ivaretatt.
Et sentralt pressetisk prinsipp handler om at den som blir angrepet skal få forsvare seg mot sterke beskyldninger av faktisk art, jamfør Varsomplakatens 414. Utvalget konstaterer at partene var i kontakt forut for publisering. Klager ble kjent med at det ville komme en artikkel med sterke beskyldninger mot ham og Trygg Finans AS. Ut fra det PFU har sett, synes det som at klager ble forelagt hovedinnholdet i det som ville bli publisert, og at Kapital har bestrebet seg på å gi klager mulighet for samtidig imøtegåelse, jf. Varsomplakatens 414. Samtidig forstår utvalget at klager opplevde det vanskelig å svare utfyllende da han var utenlands, og at han derfor ønsket seg mer tid. PFU understreker at det er viktig at angrepet part gis rimelig tid til å svare. I lys av klagers rolle som daglig leder av omtalt i selskap, mener PFU likevel at han burde kunne svare innenfor den uken han fikk, og at ferie ikke kan være et tilstrekkelig argument for ytterligere utsettelser. Utvalget merker seg også at Kapital ville gitt klager mer spalteplass i ettertid om han hadde bedt om dette, samt at han til slutt også ga et svar. PFU noterer seg at klagers svar er plassert helt til slutt i artikkelen, og at hans stemme derfor fremstår fraværende gjennom store deler av omtalen. Fremstillingen kan slik sett oppleves noe skjev. Det er imidlertid opp til mediet å bestemme hvordan man velger å presentere stoffet, og det sentrale her er at klagers svar ble gjengitt. PFU kan heller ikke se at det er godtgjort at klager er feilsitert, jamfør Varsomplakatens 3.7. Videre merker PFU seg at Kapitals omtale er basert på ulike typer kilder, og at Kapital også tar enkelte forbehold i fremstillingen. Der Kapital benytter anonyme kilder, vises det til åpne kilder som bidrar til å styrke troverdigheten til de anonyme. Etter PFUs mening fremstår Kapitals kildegrunnlag som bredt og relevant, jamfør Varsomplakatens 3.2. Utvalget kan heller ikke se at det er dokumentert åpenbare og alvorlige feil som ville gitt et annet inntrykk av saken. Slik utvalget ser det er omtalen saklig og bildebruk og presentasjon for øvrig også innenfor det presseetisk akseptable. Kapital har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha, Trude. Jeg tenker at denne saken er ganske omfangsrik i klagen, og vi har også fått et hjelpsdokument fra deg, som var veldig fint for å holde orden på klagers påstander og Kapitals påstander. Sånn at jeg tenker at vi kan si noe, vi kan starte diskusjonen med å si noe overordnet om saken, og hvis det er enkeltpunkter dere har lyst til å gå inn og diskutere spesielt, så kan vi gjøre det i ettertid. Da kan dere bare melde det inn underveis i innleggen deres. Så vi liksom får litt struktur på dette da. Da åpner vi for innlegg. Gunnar. Ja, helt overordnet synes jeg dette er en god uttalelse, og stor takk til Trud for at hun gjorde den jobben med dette hjelpedokumentet, for det er uhorvelig mye materiale vi har fått oversendt, så det hjelper godt. Jeg vet ikke om vi skal etterpå ha en liten diskusjon om dette med tilsvar og frister, men overordnet synes jeg at Kapital kommer helt greit ut av det, at det er en at det er en bra konklusjon. Fint. Jeg tror vi gjerne kan ta en diskusjon om tilsvar frister, eller imøtegåelse og frister etterpå. Stein? Støtter det Gunnar sier om det hjelpedokumentet. Det var veldig mange påstander og veldig nyttig det oppsettet som var laget. Det hadde jeg stor glede av. Så overordnet så kan jeg også si at dette med anonyme kilder er jo aldri helt enkelt. Her synes jeg at Kapital har gjort en god jobb med å sjekke opp påstandene, både i forhold til dokumenter og avtaler som er inngått, og at de sånn sett har forsvart godt bruken av de anonyme kildene i forhold til 3M. Så er jeg enig når det gjelder de fristene. Det er en interessant diskusjon.
Hvorfor, eller hvor lenge skal man vente, hvor lenge må man vente? Er det rimelig å forvente av de som skal svare? Særlig når man da er utenlands om dette. Det er jeg gjerne med på en liten diskusjon om. Så hvis jeg skal gå inn i selve saken, så synes jeg uttalelsen er bra. Men det er det der sitter ribbet tilbake, som er en litt sånn sterk og ganske bastant formulering, som kanskje ikke er helt dekkende, men jeg mener den i en spissa inngang til saken, så synes jeg det er greit i den saken her. Så jeg støtter til syvende og sist sekretariatets innstilling her. Når det gjelder, det er brukt veldig mye tid på denne bildebruken, og den diskusjonen synes jeg er veldig enkel å forholde seg til, at her har man kjøpt et bilde fra de som har rettighetene til bildet. Og da kan man egentlig ikke klage. Og dette med brukt i en annen sammenheng betyr jo ikke at man ikke kan bruke et bilde som er tatt tidligere. Liksom. Det blir helt feil å tenke sånn. Så jeg mener at bildesiden her er helt på sin plass, helt grei. Jeg kan ikke se noe ved det bildet som på en måte gjør at han blir sett ned på i forhold til det. Så jeg støtter sekretariatets innstilling, og så kan vi gjerne ta en diskusjon om den svarfrist-situasjonen. Det gjør vi etterpå. Ellen? Skal gjøre det veldig kort. Jeg støtter, håper å si, alt det Gunnar og Stein har sagt før meg, så det er veldig enkelt. Med det lille tillegget, nettopp når det gjelder bruken av anonyme kilder, så ser man jo at dette omfattende vedleggsmaterialet som ligger der, hvordan man har forsøkt å ettergå det som ligger der med all den dokumentasjonen. Så det fremgår veldig tydelig av den runden hvor stort arbeid som er gjort der. Så det var egentlig det jeg tenkte å si i denne omgang. Er det flere som har lyst til å si noe? Noe innledningsvis? Det tar litt tid før dere dukker opp i chatten her, merker jeg. Ingrid? Skal vi se, du må unmute. Tror det har det nå da. Fint. Jeg har ikke noe mer å egentlig tilføye enn å bare støtte det som har vært sagt tidligere på dette. Jeg ser frem til en samtale om akkurat det der med hva som er liksom lang nok frist på samtidig møtegåelse og ferie i utlandet og disse tingene der. For det er jo helt sikkert en problemstilling vi kan komme opp til flere ganger. Og stor takk for det hjelpedokumentet. Det var utrolig mye å bla frem og tilbake i. Men jeg, sånn overordnet sett, så er jeg enig i sekretariatets innstilling. Ylva? Jeg er enig i innstillingen også i det som har blitt sagt. Og så når det gjelder dette med frister, om jeg kunne legge til, jeg er ikke sikker på om det er relevant, men om det her er noen forskjell også på om det er privatpersoner eller profesjonelle aktører, om det inngår som en diskusjon, eller om man behandles likt. Jeg tenker at vi kan komme tilbake til det om frist. Er det øvrige innledende kommentarer? Jeg må si at jeg også støtter hovedpunktene i sekretariatets forslag til innstilling. Men jeg skjønner at artikkelen oppleves som veldig rammende for klager. Men det vesentlige her mener jeg jo er at Kapital dokumenterer at de har forelagt kritikken for klager. Og så skal vi komme tilbake til dette med tidsfristen etterpå. Og klager har jo dermed blitt gitt en reell mulighet til samtidig møtegåelse. Og så ser jeg også når det gjelder kildesitsen, hvor det både er bruk av anonyme kilder og også kilder som er i åpen konflikt med klager, som klager også er opptatt av i tilsvarsrunden.
at klager eller at kilder her kan ha motiver, så synes jeg jo at Kapital tar veldig høyde for det og gjør, som flere av dere har vært inne på, egne undersøkelser. Det er veldig veldokumentert, og de tar nødvendige forbehold, og den titlen som Stein sier sitter ribbet tilbake, ja, den er satt på spissen, men jeg tenker at den går under tvil da. Og så er det jo kommet en sånn støtteerklæring fra en kilde om feilsitering, men vedkommende er jo ikke klager her, så jeg vet ikke helt hvordan du har vurdert det, Trude. Kan du bare si noe kort om det før vi går inn på diskusjonen om tidsfristen, som jeg mener egentlig er det springende punktet her da. Det som er fra min side i hvert fall. Når det gjelder den, vi har jo bare det vedlagte brevet, og det er en påstand om feilsitering. Medier sier jo at de opplever at det ikke er feilsitert, og at det er helt motsatt. Så her blir det jo liksom ord mot ord. Vi har jo ikke noe mer å gå ut ifra, og da blir det jo problematisk når ikke det er kommentert videre. Så det blir liksom noe PFU ikke kan ta stilling til noe mer. Derfor er det ikke tatt med, og som du er inne på, det er ikke det som er det relevante i denne saken. Flott, takk skal du ha. Det var fint at du opplyste om det. Jeg tenker at vi tar en diskusjon nå om tidsaspektet, for det var i hvert fall det som jeg selv, i likhet med flere av dere, tenker at er det som det er tvil om her da. Om det er tilstrekkelig å gi en ukes frist når klager sier så eksplisitt at man er på ferie og er avskåret fra å egentlig sette seg skikkelig inn i saken. Og så er det et spørsmål om hvor mye ville det egentlig krevd for ham å kunne svare på disse påstandene. Måtte han ha masse tilgang på dokumenter fra sin egen PC hjemme? Eller er denne kritikken av en sånn art at man kunne tenke seg at klager kjenner godt til hva dette går i, og kan svare for seg uavhengig av om man sitter på jobb-PC-en hjemme? Gunnar, du har jo reist dette som en problemstilling. Hva tenker du? Ja, først og fremst tenker jeg at her det finnes absolutt ikke noe fasitsvar på hva som er riktig frist, så vi som utvalg skal være forsiktige med å være bombastiske i hva en sånn frist er. Det går rett og slett ikke an. Det er helt avhengig av både sakens natur og klagers situasjon. Jeg bare ser at det kan også det å bli oppringt om en sånn, eller kontaktet om en sånn sak mens man er på ferie, er jo i seg selv vanskelig. Og det som gjør at jeg tenker at Kapital kommer unna her, er at en uke er ganske lenge, og at de også sier at hvis klager hadde godtgjort at han kunne komme med mer, så kunne de utvidet den fristen ytterligere, sånn at det er jeg synes Kapital har gjort det på en grei måte, og så hvis klager virkelig da mente at han hadde noe å slå i bord med, så kunne han redegjort for hva det var han ville kunne gjøre hvis han fikk utsatt frist. Samtidig så skulle vi være forsiktige med å da bare godta Kapitals resonemang at senere har det ikke kommet noe, for vi skal forholde oss til det som var situasjonen der og da. Så jeg synes det er viktigere at vi diskuterer altså hvordan forholder man seg til sånne frister, og er det også i de aller fleste saker er en uke adskillig mer enn det vi kan koste på oss av frister i løpende nyhetsdekning. Jeg tenkte mer at dette er noe vi bør snakke om, og som kanskje kan gi litt retningslinjer for hva utvalget mener. Er det flere som har Stein? Ja, jeg er veldig enig i alt Gunnar sier egentlig. Det er veldig vanskelig å si noe helt bastant i forhold til hvor lang en frist bør være.
Dette er jo en sak som sånn sett ikke haster. Da. Det er jo ikke en sak som håper å si blir borte uka etter. Så i utgangspunktet så tenkte jeg at jeg ville nok kanskje ha gitt han den uka han ba om, eller altså si til at han er tilbake fra ferie, men det er ikke det vi skal ta stilling til, hva jeg ville ha gjort. Det er på en måte om det er et brudd på Vær varsom-plakaten, det Kapital har gjort. Og ut fra de svarene som da rent faktisk kom, og si hvordan det står seg i forhold til påstandene, så mener jeg at den tida han fikk, da, det er vel sånn hverdagene i en uke, det er ikke en hel uke, men hverdagene fram til fredagen, så mener jeg at det er greit. Men det er litt under tvil, det må jeg si. Jeg kunne vært litt mer raus. Men jeg finner ikke at det er et brudd. Så det er der vi egentlig er. Men har du vurdert opp mot samlet vurdering? Jeg har satt et spørsmålstegn bak, men jeg synes ikke det er... Jeg mener at det er greit sånn som innstillingen står. For å høre hvis det er flere som ønsker det, så har jeg ikke noe problem med samlet vurdering heller. Altså. Men jeg synes det er litt sånn... En sånn frist hvor han tross alt da setter seg ned og skriver svar som jeg riktig nok mener kanskje kunne ha, essensen i det kunne kanskje ha stått litt tidligere i saken. Det er den andre siden av dette med tilsvaret her, at det kommer til slutt. Det står jo også i innstillingen til uttalelse. Så ja, det er ikke noen stor sak egentlig, men jeg kan godt være med på samlet vurdering også. Ingrid? Jeg tenker at det må være, det er flere ting som spiller inn på en sånn, hva du kan gi av en frist. Og en ting er hvis det er en sånn løpende nyhetssak, altså noe som skjer og så skal man være på, så kan man jo sikkert ikke vente i all den tid. Men dette var vel egentlig ikke en sak som hadde noen sånn, at det måtte publiseres akkurat den dagen, eller så ble det irrelevant, eller foreldret eller noe sånt nå. Og det vil jo på sett og vis, tenker jeg, tale mot at man kan gi en lengre frist. Ellers så er det jo litt som på generelt grunnlag, så tenker jeg at det må være forskjell på folk som er profesjonelle og privatpersoner, det må være forskjell på om du har en stab, hvis du er på, ikke sant, hvis du sitter på ferie da, og kan kontakte noen og be om å få tilsendt dokumenter, om du sitter på et sted du har mobildekning og ikke. Altså det er jo nesten umulig å si noe sånn helt spesifikt, si noe generelt da. Men i denne saken så tenker jeg at hadde denne saken blitt irrelevant om man hadde ventet over helgen eller noen dager til, antagelig ikke. Og det taler jo mot at man burde kanskje ha gitt den ekstra tiden da, uten at det er nødvendigvis da, jeg mener heller ikke at det er et brudd. Det er jo også for oss som sitter på andre siden av media, så er jo en uke lenge, oppleves jo som lenge, jeg tror aldri jeg har hatt en ukes frist på det, sånn at jeg skjønner at det også er mange arbeidsdager for journalistene. Melissa? Ja, det er det som er spørsmålet i utgangspunktet. Hva er en kort frist? En uke her, jeg tror aldri jeg har vært med på å være så heldig å ha en uke på en nyhetssak eller noe som helst. Det synes jeg var kjempelenge. Og så, nå ferdes jeg ganske mye til Kenya med totalt mangel på internett og telefonforbindelser og det ene og det andre. Tenker at han satt ganske godt til. Han var en person i foretaket, sånn som Ingrid var inne på. Er det flere? Kan du stile det til andre? Her i dette tilfellet vil jeg jo ha antatt at han hadde den type informasjon selv, og var i stand til å oppdrive det på den tida. Så det er liksom... litt tilbake til den forrige saken også vi hadde. Hva er det, hvor mange runder skal man ha, og hva er en lang frist, og det ene og det andre. Jeg vet ikke om det nødvendigvis hadde kommet noe mer ut, sånn som man ser det tilsvaret også da, etter hvert. Så jeg er ikke helt sånn
Jeg klarer ikke å bli for kritisk til den fristen. Jeg synes faktisk den er relativt ok, tross at han var i utlandet. Ylva? Jeg tenker vel at de kanskje kunne vært litt mer generøse, men jeg vil på ingen måte tenke at dette her utgjør et brudd. Og så tenker jeg vel også at vi skal vokte oss for å komme med noen sånn klare definisjoner eller kategorier på hva som er og ikke er en akseptabel frist. For det er så mange ulike faktorer som vil spille inn på det. At gjør vi oss inn på noe sånn, så kommer det nesten uansett å bli feil. Og så tenker jeg det som påvirker da, om en frist er lang eller kort, det er jo som mange har vært inne på. Altså punkt 1, om det er hva slags sak det er. Sant? Er det en sånn dybde dokumentarsak, eller er det da en del av løpende nyhetsdekning? Det er jo også hva slags dokumentasjon det vil forventes at vedkommende skal grave frem da, og hvor omfattende det er, hvor lett tilgjengelig det er og sånn vil kunne påvirke. Og så som Ingrid var inne på, så er det jo også, sant, er det en profesjonell eller en privatperson, er det noen som har en stor stab? Og så er det sikkert flere faktorer som jeg ikke har tenkt på som vil påvirke. Så vi kunne kanskje driste oss til å kommentere noe rundt dette med ferie og frist, men jeg tenker på ingen måte at det er avgjørende i dette. Er det flere til dette punktet? Ellen? Ja, nei, det er... Jeg er vel der som Stein var i stad, at jeg selv personlig ville nok kanskje ha vurdert og så videre, men det spiller ingen rolle. Poenget er om det er et brudd eller ikke, det er noe helt annet. Og litt sånn som Anne sa innledningsvis også, så handler det jo mye om hva slags type kritikk det handler om, eller hva slags art er disse møtegåelsene. Og i løpet av en uke, det å kunne svare ut, altså i hvert fall når man ser den spørsmålslista som er oversendt og så videre, så tenker jeg at jeg ikke kan gå for at det skulle være noe brudd og publisere dette etter en uke. Og så er jeg enig med de også som sier at det godt kunne ha vært synliggjort tidligere i artikkelen. Om man ikke hadde tatt med hele tilsvaret i artikkelen, så i hvert fall det å synliggjøre langt tidligere at det er en del innvendinger mot disse, og det kan du lese mer om lenger ned. Jeg synes det kunne godt ha vært ryddig, men det er også forskjellen. Det er mange ting man kan gjøre, og vi skal i våre uttalelser ikke si hva folk burde ha gjort. Vi skal konstatere om dette vår oppfatning er brudd eller ikke. Og utifra de tingene som det foreligger her i denne konkrete saken, så kjenner jeg at selv om det lugger litt at jeg godt kunne ha tenkt meg å ha gjort, så kan jeg ikke si at det skulle være brudd, sånn som jeg ser det med denne fristen. Jeg tror vel ikke at noen i utvalget mener at dette skulle vært en fellelse, hverken brudd eller kritikk. Det jeg i hvert fall oppfatter som er på spill, er jo om det skal skjerpes til etter en samlet vurdering. Og ikke bare ikke brudd på god presseskikk, men da knyttet opp til tiden han fikk. Og jeg er veldig enig i alle som har sagt at det ikke kan gis noen generell regel for hvor mange dager eller timer man må gi noen for samtidig møtekåelse, men vi må vurdere hvordan det står i denne saken. Og da mener jeg at de faktorene som dere har nevnt da, og vært innom på flere vis, var ja, både rimeligheten på en måte på tiden, men også litt hva påstanden går i da. Om det var en type sak hvor det ville krevd at han satte seg inn i masse dokumenter han ikke hadde tilgang på, og at det var umulig å gi en imøtegåelse uten det. Det mener jeg ikke det er i denne saken. Jeg mener at dette er en kritikk som han delvis har vært kjent med. Han vet selv hva han har gjort og ikke gjort, og at det ikke er en sånn... Det ville ikke vært påkrevd å ha et stort dokumentinnsyn for å kunne svare ut disse påstandene, da. Og det også veier jo i kapitals retning her. Da. Og som noen var inne på helt i starten nå, om det er en urutinert privatperson som plutselig får ukjente påstander kastet mot seg, eller sånn som her, da, hvor det tross alt er en leder som må stå til ansvar for hvordan han har håndtert selskapet. Så alle disse tingene tenker jeg veier i formildende retning for kapital, og jeg oppfatter vel ikke at noen ønsker å skjerpe konklusjonen i uttalelsen mot samlet vurdering.
selv om ja, vi synes at man kunne selvfølgelig vært mer raus, og man kunne også ha løftet i møtegåelsen litt høyere da, i artikkelen. Men det får nå de som hører på diskusjonen ta til etterretning. Og så tenker jeg at teksten står ganske grei, slik som den er. Vi trenger liksom ikke å gå mer inn i den tidsfristen, tenker jeg, utover det som står i uttalelsen. Er det en, har jeg liksom oppfattet utvalget riktig, og noe de kan enes om? Jeg synes uansett, ja, flott. Det var uansett fint å ha en runde om, om dette med fristen, og hva slags muligheter var gitt for samtidig møtekortelse, for dette det er jo veldig vesentlig i kritiske saker som dette da. Så pressens faglige utvalg konkluderer med at kapital ikke har brutt god presseskikk. Og da går vi til neste sak, som er sak 186-20, sykehuset innlandet mot Oppland Arbeiderblad, og den skal Dario lese forslag til uttalelse på. Ja, jeg har hatt litt trøbbel med kamera, nettforbindelse, så jeg prøver meg uten kamera, men jeg deler dokumentet. Det går fint. Da leser jeg. Klagen gjelder to artikler i Oppland Arbeiderblad, publisert på nett og papir. Anonyme kilder beskyldte et sykehus for brudd på taushetsplikten og uvørende omgang med pasientopplysninger. Opprinnelig overskrift i første nettpublisering var «Anmeldte lege for journalsnoking med påfølgende titelsitat avslører en ukultur ved sykehuset». Overskriften i andre artikkel var «Pasientombud om brudd på taushetsplikt» med påfølgende titelsitat «Sykehuset må ta grep». Klager er sykehuset innlandet som klager med samtykke fra den omtalte legen. Klager er kritisk til redaksjonens kildegrunnlag, titelbruk og vinkling da redaksjonen visste at anmeldelsen var henlagt. Videre mener klager at legen var identifiserbar selv om han ikke var navngitt, og at han burde ha fått adgang til samtidig imøtegåelse. Klager anser heller ikke at avisen overholdt sykehusets imøtegåelsesrett, og mener seg dessuten feilsitert. Oppland Arbeiderblad mener at det var gode grunner for å slippe til anonyme kilder, og at det ble utvist kildekritikk. Redaksjonen tar selvkritikk på et par titler, men viser til at det ble gjort endringer. Videre er Oppland Arbeiderblad enig i at legen burde fått samtidig møtegåelse, men uenig i at omtalen identifiserte ham i strid med god presseskikk. Endelig anføres det at sykehusets møtegåelsesrett ble ivaretatt, og at klagers meninger ble gjengitt korrekt. Pressens faglige utvalg forstår at Oppland Arbeiderblad innvilget kilden anonymitet, og det fremstår som om redaksjonen hadde et bredt nok kildegrunnlag til å forsvare omtalen av forholdet. Hva angår klagers anførsel om feilsitering, kan PFU ikke se at titelsitatet med talestrek innebar en så betydelig meningsforskyvning at det var i strid med Vær varsom-plakaten punkt 3.7 om å gjengi meningsinnholdet korrekt. Klager ble også gjengitt ordrett i brødteksten. PFU kan ikke utelukke at enkelt i lokalmiljøet kunne resonere seg frem til hvem legen var, men finner ikke grunnlag for å konkludere med at artiklene inneholdt identifikasjonstegn som utløste et brudd på Vær varsom-plakaten 4.7 om aktsomhet ved identifisering. Videre kan PFU ikke se at det var presseetisk uakseptabelt i seg selv å omtale at en lege var anmeldt, eller at titelen om anmeldelsen teknisk sett gikk lenger enn hva det var dekning for. Utvalget mener likevel at det var et misforhold mellom titelen og reell status i saken, spesielt i nettpubliseringen, der man kunne få inntrykk av at det var avklart at legen hadde gjort det han var anmeldt for. Opplysningen om at anmeldelsen var henlagt var ikke spesielt fremtredende i brødteksten, og det ble ikke opplyst om bakgrunnen for henleggelsen, noe som kunne gjort omtalen mindre rammende for legen. I sum mener derfor utvalget at presentasjonen i nettpubliseringen var i strid med Vær varsom-plakaten 4.1 om saklighet og omtanke. Utvalget registrerer at overskriften ble endret og at det ble føyet til nyanserende opplysninger etter en dag, men anser ikke at dette fullt ut veier opp for overtrampe. Etter utvalgets vurdering fikk sykehuset forelagt alle sterke beskyldninger av faktisk art før publisering, jamfør Vær varsom-plakaten 4.14. PFU er imidlertid kritisk til presentasjonen av sykehusets imøtegåelse.
Det kan være pressetisk akseptabelt å gjengi angrepets part samtidig i møtegåelse i en adskilt nettpublisering, så frem til lenke så henvises svært tydelig til denne i teksten. PFU anser ikke at dette blir gjort tydelig nok ved førstegangspublisering, og selv etter endringene mener utvalget at henvisningene kunne vært tydeligere. I tillegg mener PFU at den omtalte legen selv burde ha fått adgang til samtidig møtegåelse, ikke minst siden den første artikkelen var vinklet så sterkt på ham. Kilder kan ha krav på samtidig møtegåelse selv om de ikke blir navngitt i omtalen. PFU har også tidligere understreket at det er den som blir utsatt for beskyldninger som har rettelig møtegåelse. Endelig oppfatter utvalget at overskriften i den andre påklaget artikkelen la til grunn at det forelå brudd på taushetsplikten ved sykehuset. Så langt utvalget kan se, var dette på publiseringstidspunktet påstander fra pasienter og andre kilder og ikke et ubestridelig faktum. I alle tilfeller innebar fremstillingen en sterk beskyldning av faktisk art som klager ikke fikk i møte gå fullt ut i samme artikkel. Følgelig mener utvalget at også den andre artikkelen var i strid med Vær-varsom-plakaten 414. Oppland Arbeiderblad har brutt punkt 4.1 og 4.14 i Vær-varsom-plakaten. Takk skal du ha, Dario. Da åpner vi for diskusjon om denne saken. Hvem vil starte? Gunnar. Ja, noen må jo starte. Jeg har lyst til å si at jeg synes svaret fra redaktøren i Oppland Arbeiderblad er veldig bra. Og så skulle ønske at flere redaktører, innklagde redaktører, svarer på den måten å være såpass ærlig og ikke bare gå i forsvar, men fortelle om hvordan det er tenkt og hva han ser at de kunne ha gjort annerledes i ettertid. Det synes jeg var rett og slett oppmuntrende å lese, at en redaktør kan være såpass rett på sak ærlig, for ofte prøver de å lede oss rundt grøten. Her går han rett på. Så ellers synes jeg det er en god uttalelse, og synes det er åpenbart at denne legen, enten han er identifisert eller ikke, burde fått tilsvar. Det ville også kunne opplyse leserne om hvorfor saken var henlagt, for det er klart at en lege som er anmeldt, det er en forbrudd på taushetsplikten. Det er en vanskelig situasjon, og når da saken på publiseringstidspunkt er henlagt fordi at det ikke finnes noe straffbart forhold, så er det åpenbart en opplysning redaksjonen burde hentet inn. Så jeg synes vi også skal diskutere om det er en fellelse på 3-2. Det henger jo helt sammen som vanlig. Bra, Gunnar. Jeg regner med at det er samtidig møtegåelse du tenker på, ikke tilsvar. Ja, ja. Ja. 14 og 3-2. Det kommer sikkert opp flere temaer rundt dette i diskusjonen. Stein? Ja, veldig enig i det Gunnar sier. Det har jeg også notert. Jeg ros til redaktøren i Oppland Arbeiderblad for tilsvaret hans til PFU. Det synes jeg var ærlig og redelig. Og det tyder på både evne og vilje til å lære av feil, og det er jo det vi vil. Så det synes jeg var forbilledlig. Så er det ikke fullt så forbilledlig det de har publisert her. Det er ingen tvil om at det er brudd på 414 i den første saken, at ikke legen har fått tilsvar personlig, fordi det er såpass tydelig hvem det er, og da kan man diskutere om han blir identifisert, men uansett, her har vi jo lang presedens også, så burde han ha fått mulighet til samtidig i møtegåelse, i og med at de også visste hvem det var. Men artikkel 2 er ikke fullt så opplagt. Titlen er pasientombud om brudd på taushetsplikt. Sykehuset må ta grep. Det er klart at den er konstaterende, det er ikke noe tvil om det. Sånn sett så er vi vel også der på 414. Når det gjelder 4.1, så er det jo, ja, der brukte jeg litt mer tid.
Jeg diskuterte litt grann også med meg selv om det er 3-2 eller 4-1. Den henleggelsen er jo med, opplysningen om henleggelse er med i saken, men den er gjemt bort, og sånn sett burde den ha vært mye tidligere. Derfor så følger jeg på en måte sekretariatet i at det er 4-1 og ikke 3-2. Men det kan selvfølgelig diskuteres. Og så er det, jeg hadde et spørsmålstegn bak 4-4, altså titlen. Fordi der har jo for så vidt også Oppland og Veilblad erkjent at titlen ikke helt, det er ikke dekning for den titlen i saken. Så det kan man jo, det er ikke det mest sentrale punktet her, det er jeg helt enig i, så det er ikke så veldig viktig for meg at det er med, men burde vi svare det ut på et vis? Jeg er litt usikker på det. Ja, takk. Takk skal du ha, Stein. Er det flere som vil tegne seg? Ellen? Ja, jeg kan jo også tilgjøre. Jeg kjente jeg ble litt glad da jeg leste dette svaret. Faktisk. Det er noen svar som går litt mer i forsvars... Hvis man får ta en lille digresjon om det. Noen svar kan være ganske underholdende i lys av skyttegravskrig, mens dette var rett og slett til å bli glad av. Så all ære, håper jeg, til det. Det er veldig, veldig... Og det gjør det veldig enkelt å forholde seg til også, fordi man slipper å på en måte avkode de svarene som ligger der, men det er så straight to the point. Jeg synes han oppsummerer det godt selv også, når det gjelder dette med denne møtegåelsesretten. Jeg har også vært inne på nettopp sammenhengen 4-14-3-2, eller for det er jo også noe med den der summen av eventuelle punkter her, det er jo ikke hvis man skal ta en tidligere og mye omtalt klage som ble felt på 5 punkter, så tenker jeg at det handler jo noe om at vi er jo ikke der at alvorlig grad, det er noe å finne hvor er det vi bygger opp, hva er det vi ser på som kjernen og det vesentlige her da, om man skal legge seg på 4-1 eller 3-2. Og det blir jo kanskje hva synes folk er det, eller for å si utvalget, er det viktigste sånn sett her. Jeg er også litt sånn usikker der faktisk foreløpig, men at det er følelse i hvert fall på 4-14 og en av de to andre etter et resonemang, det er jeg ikke i tvil om for min del i hvert fall. Ylva? Jeg støtter også denne innstillingen, og det som var mest sentralt for meg, det var jo at ting ble fremstilt som et faktum, men det i virkeligheten var påstander. Og litt som jeg synes det fremgår veldig godt av dette utkastet til, altså i innstillingen også, at man kunne få inntrykk av at det var avklart at legen hadde gjort det han var anmeldt for. Og så er vel spørsmålet da om det er en 4-1 eller en 3-2, men der overlader jeg til de som er litt mer rutinerte, men en av de to i alle fall i tillegg til 4-14 synes jeg er rimelig i denne sammenhengen. Jeg synes det var en veldig god oppsummering, Ylva. Nå har jeg ikke sett flere som har tegnet seg i denne runden, fordi 4-14 tror jeg alle kan være enige om at den er åpenbar, også når man er anonymisert. Det er veldig viktig. Og det er jo, som dere har vært inne på, OA de første til å ta selvkritikk på, og det er prisverdig. Så at dette er rammende for klager er det jo ingen tvil om. Og så har jeg også vært i tvil om dette med 4-1, 4-4 og 3-2. Det kretser jo liksom rundt disse temaene. Og det jeg bare lurer på om vi kan forklare til Dario, for det har litt å si da, i hvert fall for hvordan dette ville eventuelt slått ut med 3-2. Er det sånn at den artikkelen på nett 27. august og på papir 29. august er identiske, bortsett fra dette med at anmeldelsen er henlagt? Det har jo kommet inn, det blir jo lagt til informasjon om begrunnelsen for henleggelsen også, i tillegg. Og så har det jo også vært utover kvelden på publiseringsdagen, så var det flere endringer av titlen på nett.
Og så den, nå klarer jeg ikke helt å huske datoen her og nå, men det var et lite stykke ut i september, så har de jo endret til den titlen som nå står i nettartikkelen. Så det er jo det som er gjort. Altså, når en argumenterer for fellelse på 4.1, så er det med utgangspunkt i den opprinnelige titlen på nett. Og altså at det er jo ikke feil at det har en lege som har blitt anmeldt, og at det er et det er jo dekning for at en kilde har uttalt noe i retning av at en ukultur er avslørt, så at det sånn sett ikke teknisk sett er faktafeil eller går lenger enn det er dekning for, men at det gir et misvisende inntrykk. Det var jo tanken. Ja. Samtidig som jeg har hatt en sak tidligere i, eller det er veldig fint da, at du redegjør for hvordan du har tenkt rundt dette. Vi har jo hatt en sak før i dag, EU mot Nettavisen, hvor det nettopp var, det var jo fakta, men det var likevel ikke det fulle bildet da, og som vi felte på 3-2. Men nå husker jeg ikke helt om 4-1, nå har vel klaget inn der også. At det blir en fellelse på et punkt til, tror jeg nok ikke det er noen tvil om. Men det er jo litt annerledes argumentasjon da, om man rubriserer det på 3-2 eller på 4-1. Og så er jeg enig med Ellen om at vi trenger ikke å ta i bruk hele arsenalet av hver varsel på katten her. Da. Så det er litt en sånn forholdsmessighet i det også. Og når det gjelder 4-4 så tenker jeg litt som Stein at ja, den er litt misvisende, men det er, ikke, det er kanskje ikke det, det mest vesentlige punktet her. Da, at dette får man dekket opp litt gjennom 4-1 eller 3-2. Da er det Ellen og så Gunnar. Ja, jeg synes det som er så fint med disse diskusjonene er jo at man får så mange input underveis, man har hatt mange tvil og hatt runder og sånn selv, men jeg synes jo at når jeg hører Dario redegjøre her, så synes jeg jo det er en veldig god, et veldig godt resonemang, dette med 4-1 knyttet til saklighet og omtanke i presentasjon, og nettopp da vurdert opp imot den faktabaserte varianten i Nettavisen-saken som du nevner til Anne, da tenker tenker jeg jo at det er et skille mellom de to, og at det sånn sett er en fornuftig vei kanskje å gå, da, dette med 4-1, sånn som sekretariatet har oppstilt det her. Tenker jeg i hvert fall noen i vei. Gunnar? Jeg synes også Darios forklaring var oppklarende. Argumentet for 3-2 er jo nettopp det at ved å bruke liksom gi ham samtidig møtegåelse, så kunne man fått oppklart hva denne henleggelsen var begrunnet i, som åpenbart er viktig for vedkommende lege. Men det er også absolutt mulig å bruke 4-1 som Dario redegjør for, og så var jeg også satt og jobbet en del for meg selv med dette med 4-4, for jeg synes det går langt i titlet av dette med er det like ille de skriver som er med sitatstrek, og det finner man jo ikke, strengt tatt ikke igjen i teksten på den måten, eller ikke verre enn er det vel de skriver, og det er gjengitt som et sitat som ikke finnes i teksten. Så vi kunne jo diskutert den også. Men for meg er det også åpenbar samtidig møtegåelse, og at vi dekker resten opp i 4-1 er greit nok. Jeg tenker at en mulighet, da, i og med at det er flere som har tatt opp dette med titelen og 4-4, er jo at vi kunne ha fått inn en tekst som tematiserte det, men hvor vi ikke feller på 4-4, da, men signaliserer at den er helt i grenseland. Er det en mulig vei? Og så synes jeg jo det er veldig fascinerende med disse diskusjonene i PFU, for man blir jo opplyst underveis. Og jeg skjønner også mer av rasjonalet bak å legge det på 4-1. Og det synes jeg høres ut som en veldig fornuftig måte, sånn som sekretariatet har innstilt på. Men at det er veldig nyttig å få luftet også de andre punktene da, som vi mener er til en viss grad da, berørt i denne saken.
Så hvis det ikke er flere synspunkter på dette, så foreslår jeg at Dario med innspill fra Gunnar og Stein kan skrive en liten tekst om 4-4, som vi kan ta opp ganske tidlig i artikkelen, så det er ikke, det er ikke det som vipper hvor denne saken går, men at vi har berørt det. Og så slutter vi oss til konklusjonen til sekretariatet. Nemlig at, og det ser jeg ikke noen innvendinger mot, skal vi se, Elin, driver du og, ja, skal vi se, Ylva først. Dette var bare en bitte, ja, dette var bare en bitte liten ting, altså i nest siste avsnitt så er det en setning hvor det står at kilder kan ha krav på samtidig møtegåelse selv om de ikke ble navngitt i omtalen. Og da lurte jeg på, det skal, vel, skal det stå den som omtales, ikke kilder der, om det er riktig? Ja, det skjønte jeg ikke helt. Ja, det kunne kanskje vært en tydeliggjøring, ja. Men at kilder er, kan jo også omtales i saken, så, men at vi kan godt presisere det. Jeg tenker at som, eller sånn som jeg som legperson oppfatter kilde, så er det jo noen som man allerede er i dialog med, mens den som omtales, poenget med samtidig møtegåelse er jo da at man skal ta kontakt med dem. Så for meg var det litt uklart da. Ja, det kan være, det er et godt poeng det, som også Gunnar skriver i chatten, den omtalte kan vi skrive, eller den som omtales. Og så er det Elin. Ja, jeg skulle bare si at det går, det, til det Ylva sier, så kan man skrive at den som angripes, for det er jo det som er poenget deres her, og ikke den som omtales. Og så har vi diskutert 4-4 ganske mye i sekretariatet, så Dario har litt tidligere tekst også på det, som vi kan ta opp i en første pause. Det er veldig fint. Bra. Men da går utvalget til den konklusjonen at Oppland Arbeiderblad har brutt punkt 4.1 og 4.14 i Varsel-plakaten i denne saken. Da tar vi neste sak, som er sykehuset Innlandet mot Gudbrandsdølen Dagningen. Og den er det også du som skal lese, Dario. Yes, jeg skal dele dokumentet her. Og så leser. Klagen gjelder en artikkel i Gudbrandsdølen Dagningen, der det sto at styret i sykehuset Innlandet var anmeldt for grov tjenesteforsømmelse i forbindelse med omstridte omstruktureringer. Det ble opplyst at politiet ikke ville kommentere forholdet av hensyn til taushetsplikten. Klager er sykehuset Innlandet. I klagen anføres det at sykehusstyret ikke fikk anledning til samtidig møtegåelse, og at redaksjonen heller ikke hadde tilstrekkelig grunnlag for påstanden om at styret var anmeldt. Klager viser til at det ikke fremgikk av den aktuelle anmeldelsen hvem som var anmeldt, og at det derfor ikke ble innledet etterforskning. Klager er også kritisk til at redaksjonen ikke har fulgt opp den påklagede publiseringen, og at påstanden om anmeldelsen har blitt stående uimotsagt. Gudbrandsdølen Dagningen understreker at redaksjonen kjente anmelderens identitet og begrunnelsen for at anmeldelsen var inngitt. Videre anså Gudbrandsdølen Dagningen anmeldelsen som et uttrykk for frustrasjon i en pågående sykehuskonflikt, og dermed som en del av en løpende debatt der også klager har fått komme til ordet. Redaksjonen tar likevel selvkritikk på at sykehuset ikke ble kontaktet før publisering, men viser til at en kommentar fra sykehuset ble lagt inn i nettartikkelen få timer etter publisering. Endelig skriver GD at redaksjonen ikke har fulgt opp saken fordi politiet ikke ville kommentere forholdet, og at klager hadde full anledning til å kontakte redaksjonen om det var ønskelig å komme med ytterligere kommentarer. Pressens faglige utvalg registrerer at det var mangler ved den inngitte anmeldelsen som medførte at det ikke ble startet etterforskning. Basert på det foreliggende materialet finner utvalget likevel ikke at redaksjonen gjorde seg skyldig i faktafeil ved å oppgi i overskrift og brødtekst at sykehusstyret var anmeldt. Det er imidlertid opplagt for PFU at klager burde ha fått forelagt påstanden om anmeldelse før publisering.
Selv om anmeldelsen sprang ut av forhold som alt var kjent gjennom medieomtale, hvor også klager hadde fått kommet til ordet, innebar omtalen av anmeldelsen en formalisert beskyldning om lovbrudd som utløste klagers rett til samtidig imøtegåelse, jamfør var varsomplakaten 414. Utvalget registrerer at den korte kommentaren fra sykehusets kommunikasjonsdirektør ble lagt inn i nettpubliseringen etter noen timer, og at den inngikk i papirpubliseringen to dager senere. Dette veier imidlertid ikke opp for overtrampet. Hadde redaksjonen etterlevd pressetikkens krav knyttet til samtidig møtegåelse, kunne det kanskje også ha kommet frem flere opplysninger om anmeldelsen, noe som ville ha gitt kildegrunnlaget mer bredd og relevans. Etter utvalgets syn var det relevant at anmeldelsen hadde så betydelige mangler at politiet valgte ikke å gå videre med den. Utvalget mener at redaksjonen burde ha gjort mer for å forsøke å innhente en utfyllende samtidig møtegåelse fra klager, både på nett og papir. Gudbrandsdølen Dagningen har brutt god pressekikk på punkt 414 i hver varsomplakaten. Takk skal du ha, Dario. Da åpner vi for diskusjon. Eller synspunkter. Stein. Ja, jeg er enig i med sekretariatet i at dette er brudd på 414. Det ble tatt inn etter ganske kort tid, men det er jo noen timer. Og jeg synes ikke det er ryddig heller at henleggelsen ikke er omtalt i saken. Og at den ikke er med nå heller, tror jeg. Jeg er litt usikker på om den har kommet inn. Og så er jeg litt... Den der ordet kanskje i det siste avsnittet der, det liker jeg ikke helt. Der driver vi på en måte å spekulere litt, og det synes jeg ikke vi bør gjøre. Men i utgangspunktet enig med sekretariatet. Men den setningen på slutten der kan kanskje bare fjernes. Bra. Ingrid? Ja, jeg tenker at... Jeg er enig i konklusjonen med brudd på 414. Jeg tenker at det var en ganske sånn klart overtramp da. Og jeg synes det oppsummeres godt i den i uttalesen der det står at det er midlertidig opplagt at klager skulle fått seg forelagt anmeldelsen, eller jeg husker ikke akkurat formuleringen, men jeg synes det er godt og tydelig, og for meg var dette en litt sånn enklere sak enn en del av de andre sakene da. Det burde vært gjort ryddig og ordentlig. Ellen? Ja, jeg er overordnet og si også enig i det som står her knyttet til innstillingen. Jeg er som Stein litt usikker på dette med at det ikke er omtalt i etterkant, dette med henleggelse, hvis man har blitt kjent med det i ettertid. Men det er jo det som håper å si, er omtalt i uttalelsen som den står, så er jeg enig i det. Men jeg er også enig med det Stein sier, som det er rent språklig, at det kunne kanskje også ha, altså bare det kunne det ha kommet frem. Det er det ene, og så er det i siste setning i samme avsnittet. Utvalget mener at redaksjonen burde ha gjort mer. Men tenker jeg også at vi skal vokte oss for denne burdefella som vi har snakket om, men i dette tilfellet mener vi de skulle ha gjort. Da er det ikke brudde med noe rom for. Det er sånn de skulle ha gjort det, fordi de ikke gjorde det, så er det et brudd. Det tenker jeg er nyttig. Og så er det... Det har jo også en ting til, som jeg tenkte vi kunne komme inn på. Det var det overordnet. Og så er det denne anførselen om at avisa ikke på en måte hadde dekning for å skrive at det er sykehusstyret som er anmeldt. Jeg tenker det er greit å eventuelt ta med det. Jeg mener jo at det har de dekning for, basert på det som er fremlagt i tilsvarsrunden her, når man skriver at det er nedleggelsen som er hva heter det, som er årsaken til og bakgrunn for anmeldelsen. Det har man innhentet på en måte, hva som er bakgrunnen og tematikken for det. Og det er også formelt styret som vedtar en nedleggelse, og når det er omfattet i artikkelen, så mener jeg at det er grunnlag for å kunne skrive det på den måten. Det var jo ganske sentralt for klager, tenker jeg, så jeg synes det er nyttig å ta med det. Da. Så du tenker at det kunne vært en liten tekst som svarte opp det da? Det kan jo eventuelt være det, jeg håper å si, enten om det bare er her, eller om vi tar med det et stykke i teksten, for det fremstår i hvert fall ganske sentralt for klager i prosessen, eller i dokumentasjonen her, tenker jeg. Mm.
Ylva? Ja, jeg synes også at dette er et brudd på 414, sånn som man har lagt inn her i utkast til uttalelse. Og så lurte jeg på om det også er et mulig brudd på 3-2, fordi her sier det jo at styret var anmeldt, og de sier jo da ikke at saken var henlagt. Og så, og nå husker jeg ikke akkurat hvor jeg så dette, men jeg har notert meg at altså, det framgikk ikke av anmeldelsen hvem som stod bak og hvem som var anmeldt. Så da tenker jeg om det er ikke noe som også burde være en 3-2-sak. Så kilden sier jo en ting her, men i selve anmeldelsen så framstod det jo ikke noen av de tingene som, de står i, som det står i saken. Så et spørsmål om 3-2 også er relevant her. Ja, Dario, du kan kanskje si noe om hvordan dette har vært vurdert da, etterpå. Gunnar, først da. Ja, jeg synes den er veldig grei. Det er åpenbart en sak for samtidig møtegåelse. Jeg forstår ikke helt hvorfor saken ble publisert før de hadde det på plass. Så helt grei følelse. Jeg hører gjerne fra Dario om hvorfor ikke 3-2. Jeg også, så synes jeg de språklige innspillene fra Ellen og Stein er veldig, veldig gode, begge to. At vi bør stryke litt og endre litt for å få det mer spisset og klart. Bra, da har jeg ikke flere på lista nå, så Dario, du kan kanskje redegjøre litt for hvilke vurderinger du har gjort da? Det er fullt mulig å knytte argumentasjonen opp mot 3-2 også. Tanken var at 4-14 var det mest opplagte, og så må man jo da stille spørsmål med var det uakseptabelt å publisere informasjon om anmeldelsen uten å først ha innhentet informasjonen om at det var store mangler ved den anmeldelsen? Og det er jo da 3-2 må inn. Vi kommer frem til at det var 4-14 som var det mest sentrale, og eventuelt da at 4-14 heller ikke har blitt fulgt opp i form av innhentet en mer utfyllende i møtegåelse enn det som var den korte standardsvaret fra kommunikasjonsdirektøren noen timer etter førstegangspublisering, og at det ville ha tilført mer bredt og relevans til saken. Men det er som sagt fullt mulig å koble på 3-2 her. Ja, det blir jo i så fall en følelse på 2 punkter og en skjerpelse hvis vi går inn for det. Da har jeg Ellen, og så tror jeg Stein driver og melder seg også. Til dette med 3-2 så er jeg litt mer usikker på det, altså gitt hvordan en prosess med en anmeldelse er. Hvis det er sånn at dette er en helt fersk anmeldelse, så har du jo faktisk sjekket med politi, som jo er det nærmeste til å opplyse om hva som eventuelt står i denne anmeldelsen. Så jeg mener jo at de har brukt relevante kilder til å kommentere det. Og det at det viser seg at eventuelt en privatperson ikke helt har oversikt over hvordan en formell anmeldelse skal fylles ut, eller hvordan dette skal være. Jeg er usikker på hvorvidt jeg bør føre til 2 punkter og også 3-2, da, gitt at de har innhentet det fra de som var nærmest til å kunne opplyse det. Men det var, ja. Stein? Ja, ikke helt enkelt, men jeg mener 4-14, som Dario sier, er det sentrale punktet. Og så er det der med 3-2, liksom, de prøvde å ringe politiet, politiet fikk ikke noe svar fra, de ville ikke svare. Litt etter hvert så får de jo vite at saken er henlagt, og at årsaken til det, men de får jo ikke vite fra politiet. Jeg vet ikke hvor mye arbeid de har lagt ned, det er litt grann strengt, føler jeg. Å følge på 3-2, jeg er nok litt enig med Ellen i det, jeg er ikke noe sånn. Det er ikke det mest sentrale punktet mitt her, altså. Jeg synes 4-14 og den uttalelsen som ligger, bortsett fra de tingene som jeg påpekte, og som også Ellen påpekte på slutten der, så mener jeg at den står greit, at vi kan nøye oss med å felle på 4-14.
Er det flere synspunkter på dette? Det synes det ikke å være. Jeg er også enig i at det er 414 som er det sentrale her, og at konklusjonen synes at det er riktig da. Men så var du jo inne på det allerede innledningsvis, Ellen, det med om man hadde dekning for hvem som var anmeldt og ikke. Det hadde kanskje gått an å skrive noe om det i en liten tekst og referere til 3.2, men at vi ikke feller på det. Jeg er enig i at det også blir... Ja, det er litt krevende da, ut fra hvordan saken er opplyst her også, og felle på det punktet, men jeg synes at vi kan vise det i teksten. Og så er jeg enig i denne redigeringen i sånn små ord og modale hjelpverb i teksten. Det er viktig. Det er faktisk veldig viktig. Og de har du sikkert hørt underveis, Dario. Imotatt, så jeg tror egentlig at Ellen skriver et lite forslag til tekst som kunne berøre dette med 3.2 da. Ylva? Bare for å si, Anne, jeg synes det høres ut som en god løsning at vi ikke feller på 3.2, men at man får en omtale om de teksten. Flott, da gjør vi det sånn, og det kan jo også hende at sekretariatet har vurdert 3.2 også, og at det allerede ligger noen mulige forslag til tekst, men at Ellen kan i hvert fall bistå Dario da, med hvordan denne formuleringen skal inn og hvor, og så kan vi ta det opp mot slutten av møtet. Uansett så er jo konklusjonen til PFU at Gudbrandsdølen Dagningen har brutt god presseskikk på 4.14 i denne saken. Og da er vi ferdige med de åpne sakene for i dag. Og så vidt jeg husker så er det vel ikke noe tekst som skal opp til full vurdering, er det det? Som henger igjen. Om dere hjelper meg fra sekretariatet. Nei, det er ikke det. Og denne mot GD blir offentliggjort med en gang teksten er klar i løpet av dagen i dag. Så da takker vi for følge til alle som har fulgt med på dagens møte, og så fortsetter utvalget behandlingen av de lukkede sakene. Takk for i dag.